Når vi setter oss ned her nå, så det tre runder igjen av Eliteserien. Amal har tangert målpoengrekorden. Vålinga på direkte nedrykk. Bob Bradley med Stabæk på kvalik. Og Ålesund har nå sagt takk og farvel til Eliteserien og Obos-klubb. Ikke bare det, Vegard Hansen har vært og sett på Mjøndalen mot hvilken klubb, Kenny? Han har ikke vært og sett på, han sto opp og gikk ut i balkongen sin og, og skjønte at det var kamp. Bare var der tilfeldig. Mjøndalen mot Kongsvinger. Så det mye som har skjedd i denne runden av Eliteserien. Vi ble lovet en gjest forrige gang, Keita. Vi trodde det skulle komme gjest nå, men det kommer ikke noen gjest. Men Keita, du serverer oss sikkert en gjest etter hvert. Det kommer. Jeg har en på lur. Jeg bare marinerer den. Du vet, til vi får flere seere, flere som melder seg på og sånn, da kommer det spesielle gjesten. Men vi må ha flere som følger oss på YouTube, Instagram og sånn, og så... Så i din verden så skal... Seerne kundene, kundene kommer først, og så kommer produktet. Det er bra, det er business. Det er business as usual. Skal vi bare hente en fra gata? Og bare nei, men sitte, jeg er enig, det er business as usual. Det må jo etterspørsel, det må jo være etterspørsel. Du kan ikke bare komme med varene uten at det er etterspørsel. Business as usual. Ja, men når du driver business, du må ha en vare, det er etterspørsel. Jeg er enig, men hvis det ikke er noe, da må du skape etterspørsel. Etterspørselen er jo ikke der. Nei, da må du skape den. Skape den? Jeg må skape Du må lage etterspørsel. Du må jo få lytterne til å komme til oss. De vet ikke hva de går glipp av før de får det. Skjønner du? Og når de har fått det, jeg trenger mer. Det de kan få da. Jeg kan servere dem da, når det først er her, og det er ikke noen gjest der. Så kan vi gjøre det litt spennende. Jeg har hørt at det noen som har vært på trening. Ja, det helt riktig. Jeg lurer på hva som foregikk på den treningsøkta. Hei, vi dro på sats. Kenny overtalte meg for å dra på sats. Og vet du hva som skjer? Ja. Vi drar dit for å gjøre... Vi gjorde noen fine øvelser, men de kunne ha gjort hjemme... I stua. Vet du hva han sa? Under alle øvelsene? Han sa, fader, denne her kan jeg ta hjemme. Det her kan jeg gjøre hjemme. Dette kan jeg gjøre hjemme. Og så sier jeg, hvorfor bruker du holder vi... du holder på i 28 sekunder. Du skal bruke 45. Han sier, men jeg kan gjøre det hjemme. Hva er det han sier til meg? Du får det ikke til på trening. Hva er det han gjør for noe? Hvordan skal du gjøre det hjemme? Du får det ikke til på trening. Hva er det han gjør for noe? Vi kom på treningsstudio. Jeg sier, hva skal vi trene? Cardio, eller skal vi trene styrke? Han sier, vi skal kjøre overkropp. Vi kommer dit. Han gir meg en sånn der ball. Og så sier han til meg, sitt på den her, uten å ha beina i bakken. Jeg har skjønt. Men vet du hva? Dere to, jeg vet hvordan han trener, jeg vet hvordan du trener. Kenny trener som en jente som har bestemt seg for at hun skal på ferie til Mykonos om 7 måneder. Hun går og trener, du vet, ruller på ball, sånn her, får litt magemuskler her. Så, det er sånn trening Kenny driver med. 100% hvordan driver med. Ja, sånne jenteøvelser. Du driver med sånne øvelser som, det er ikke trening egentlig. Egentlig, det er sånn, 100% det er sånn mental helse. Nei, mental helsetrening. Det er treningene dine, det er ikke trening. Hva er feil med det? Ja, ikke bare det. Gå med dekk i skogen, bror. Spør han hva han skal i morgen. Nei, jeg skal selvfølgelig ikke det. Han kommer ikke til å ha. Han skal gå med dekk i morgen. Jeg gidder ikke å bli på det en gang. Jeg gidder ikke å bli på det. Gå med dekk på fjellet, bror. Han vil gå med dekk fra A til B. Du er ikke på fjelltur, eller... Du er hjemme, du putter dekk inn i bilen, kjører opp til fjellet. Jeg gjør ikke det. Jeg går, jeg tar dekket hjemmefra. Du bærer dekket til der du skal gå? Nei, jeg henger det etter meg. Jeg drar det helt opp i skogen. Hvem gjør du sånn? Og så kjører du hjem etterpå, det er en dusj og... Ikke noe å kjøre hjem. Jeg går, og så går jeg hjem med dekket. Og så ruller han dekket. Han ruller dekket ved siden av seg. Nei, ikke noe ruller. Jeg drar det etter meg. Hele treningsøkta i dag. Jeg skal si deg, hele treningsøkta i dag. Det er det sykeste jeg har vært med på. Eneste han sa, det er... Dette kan jeg gjøre hjemme. Dette kan jeg gjøre hjemme. Dette kan jeg gjøre hjemme. Det er sant, alle de øvelsene dine kan han gjøre hjemme. Ja, men hvorfor skal det... Han har bare sånne øvelser, du vet, som du ser vent på sånne der... Vent da, ok, hvis han gjør det hjemme, hvorfor fullfører han ikke økta på treninga da? Vi har fullført det. Det var en øvelse ikke jeg klarte å gjøre riktig, fordi du ikke forklarte meg hvordan jeg skulle gjøre den før den var ferdig. Når jeg var ferdig med øvelsen, sa han, nei, du gjorde den feil. Hva var det? Han så på meg gjøre øvelsen først. Og så skal han gjøre den etterpå. Ja, men du så på andre spille fotball i mange år, og du klarte fortsatt ikke å gjøre det de gjorde. Så du kan ikke komme og si at det er lett å gjøre det her med det andre? Du må jo han forklare. Stå, han, bare vent litt. Sånn med armen. Hør, han skal stå i sideplanke. Han faller. Jeg skjønner. På en ball. Han faller 5 ganger. Bro, han skal spille fotball i 20 år. Men det er vanlig å gå sideplanke. Det er ikke vanlig. På en ball. På vanlig. Vet du hva? Hvis du ikke klarer å stå i sideplanke, så må du begynne. Men Kenny, vi må ha litt krav for kan du forklare meg at du ga meg en ball som var eggforma?
og ba meg stå i sideplanke. Den var ikke rund. Det var umulig å finne... Uansett da, hvorfor faen skal du drive og ta sideplanke for? Okay, hva? Okay. Hva trener du sideplanke for? Okay. Vi må starte med HamKam møte Viking. Fordi Viking har rett og slett levert noe av det dårligste vi har sett på lenge. Fordi nå står de med tre strake tap. De har tapt mot Tromsø, mot Godse og mot HamKam. Det er rett og slett... Er det presset? Har de hatt flaks? Er de slitne? Hva er grunnen til alt det er, Kenny? 100%. De har ikke tålt presset i det hele tatt. Og nå, de er inne i en sånn, sånn mørk gate, at det er helt forferdelig å se på. Jeg tror til og med nesten nå, alle bunnlagene som er i Eliteserien nå, Ålesund, Vålerenga, Stabæk, Sandefjord, de kunne ønske at det var Viking som sto på andre siden av banen når du skal spille kamp nå. Det er helt forferdelig det jeg vet i det siste nå. Det ser ut som da. Liksom, jeg har sagt mye og sånn her, men det ser ut som for meg i hvert fall, hva jeg tror, er at Viking har ikke vært i den situasjonen der på mange, mange år, der de holder på å vinne eller konkurrere om å vinne i slutten av sesongen. Så det kan være at de har lagt opp. Du så jo hvordan de presterte i begynnelsen av sesongen og under midten av sesongen. Så det kan være at de har lagt opp oppkjøringen sin. Du vet noen ganger... De har bomma. Ja, de har bomma liksom på hvordan de har lagt opp treningsgreier, oppkjøringer og sånn inn mot sesongen. Så spillerne deres har vært i toppform begynnelsen av sesongen til midten av sesongen. Og så nå begynner det liksom, fordi det dør ut. Det dør ut etter hvert i sesongen i forhold til hvor mye spillerne dine klarer og orker og sånn. Så du ser de beste lagene, de som er vant til å være i toppen, de er i toppen hvert år. Du ser at de... Til og med de sier selv, hvis de taper 2-3 kamper i begynnelsen av en sesong, så sier de at det er ikke så farlig, fordi vi skal være på vårt beste mot slutten av sesongen, det er da sesongen skal avgjøres. Og Viking har ikke trent eller lagt opp sesongoppkjøringen sin til at de skal konkurrere. Du vet noen lag, Kini, når de har uflaks. Det virker som Viking har en del uflaks også. Nei, det er ikke uflaks. De har noen syke sjanser. De bommer jo på mange syke sjanser. Ja, men hvis du ser på hele spillet til Viking i de siste kampene, både mot Godse, mot HamKam, kampen før der igjen, når de spiller mot Vålerenga uavgjort også, spillemessig så er det akkurat det samme i alle de kampene, så har de spillet på samme måte. De er forsiktige, de bare spiller rundt. Det ser som det er ikke noe temposkifte i spillet til Viking. Det går i liksom fiolin... Liksom det er samme tempo hele tiden. Du kan ikke som et lag spille en hel kamp i 90 minutter der det er ikke noe giring fra å vinne igjen ballen til at du skal angripe motstanderen, eller at det skal være noe høyere tempo fra at du spiller etablert til at du faktisk skal prøve å score mål. Eller Viking har ikke noe sånt. De har ikke hatt noe sånt de siste 3-4 kampene. Tidligere så har det vært på grunn av... Tidligere hvis du møter Vikingbror og du angriper dem og du mister ballen på vei når du angriper dem, og de fanger deg i en sånn kontering, så slipper du en mål. Tidligere i sesongen så har Viking vært sånn. Nå når de vinner en ball, så holder de på den, spiller sidelengs. Og så det andre laget kommer etablert. Og etablert, det er ikke noe temposkifte, det er ikke noe, ingen som drar av noen mann, de spiller ikke inn i de farlige rommene, de spiller bare ut på sidene. De bare går rundt, de spiller rundt lag. De spiller ikke gjennom noe lag, ikke noe gjennom noe ledd. Ja, du kan ikke spille rundt 3 ledd på banen. Men de kampene som Viking har spilt nå i det siste, hvis du ser litt på... Hei, de møtte Godse her hjemme, det var greit, de taper, men det er mye nesten, og du ser at de spillerne som du forventer litt mer av, Tripic for eksempel. Ja, men de kommer ikke i de posisjonene de pleier, sånn som Tripic og sånn her er best, det er ikke ofte du ser. Er best i en kontringsfase der det er 3-2, sånne ting, der angrepsspillerne er isolerte mot motstanderens forsvar. Nå har Tripic når han får ballen, bror. Han har spissen til motstanderen som presser han. Ja, men det er ikke ofte, altså hvis du ser på de siste kampene også, Viking er, de er kjent for de kampene de spiller i år, der de blir kjent for, vet, det er masse mål i kampene deres. Det er mål begge veier. Ja, men de skårer null. Ja, men de skårer ikke. De slipper fortsatt inn. Ja, forsvaret deres, den er bra. Den er bra så lenge de spiller på den måten de spiller på begynnelsen av sesongen, så er forsvaret deres bra. Men når forsvaret dem, så er jeg ikke så vant til å måtte ligge etablert og bli kontra i senk og havne i mye kontringssituasjoner. Selvfølgelig i begynnelsen av sesongen så var de mye mer balansert enn det de er. Nå når du ser dem miste ballen, fordi de andre lagene bare slipper dem, forsvaret dem står på midten. Så når Solbakken går høyt, og så er Solbakken for eksempel siste leddet som mister ballen,
Det er neste ledd liksom. Det du, når du vinner en ball du skal angripe, du angriper rett på forsvaret. Det er ikke noe midtbane. Men jeg mener bare sånn, det er sykt hvis du tenker at de har spilt mot Godset, de har spilt mot HamKam. De går ut uten å ha skårt mål. Ja, men det er det samme team med de kampene. Altså, de har en haug med sjanser. De burde skårt. Nei, det er ikke sjanser. Det er sånn halvsjanser. Alle sjansene de har er halvsjanser. Halvsjanser, det er sånn tilfeldig. Sjansene, det er ikke sånn at Viking har spilt seg klart og tydelig til de sjansene. Tidligere så er det sånn Viking spiller seg til de sjansene. Alene med keeper, bommer. Da, du kan si sjanser. Nå, hva slags sjanser er det? De skipper ballen inn i feltet, og så blir det en duell med Salvesen, og så plutselig havner den foran en av midtbanespillerne foran, ja, som kommer... Ja, hvis den lander foran deg da, du burde klare å... Som kommer sent inn i feltet, og så er det en 50-50-duell der, og så går ballen ut sidelinja. Det er sånne sjanser. Ikke noen klare, tydelige sjanser. Ja. De har noen i løpet av noen av de kampene der de liksom... De kan skåre, men det er sånn skuddet kommer fra enten død vinkel... Eller skuddet kommer fra veldig langt hold. Eller skuddet kommer fra et... Det, liksom, de må avslutte ting fra områder som normalt... Det er ikke de stedene de skal avslutte. Det er helt greit. Men du må også, vi må også se, hei, de møter HamKam. Selv om du er litt sliten... Det er det jeg sier. De har møtt HamKam. De spilte sånn mot HamKam. De spilte sånn mot... mot Godse. De spilte sånn mot Vålerenga. De har spilt sånn... Det er ikke en kamp eller... De har spilt sånn over en periode nå. Ja, ja. Jeg tror, altså, du tror det er på grunn av det med oppkjøringen. Jeg tror på grunn av rett og slett. Jeg tror de ikke tålte pressen. Jeg tenkte, først mitt spørsmål var når de kom inn i den fasen, var tåler de presset? Men når du ser hvordan de presterer og hvordan de spiller, så ser du at, hei, det her kan ikke bare være, det her er ikke noe som er bare mentalt. Det her er en, du ser at det her er en fysisk ting. Fordi det ser som de spillerne her er, de andre lagene, det ser som dem er mot slutten av sesongen. Viking ser som de akkurat startet sesongen. Hvordan da? Hvordan er det mulig? De spiller med de samme spillerne som de begynte sesongen med. Men de samme spillerne har ikke den samme, de orker, liksom det virker det, som... Det er de, ikke noe, helt ærlig, hvordan kan det være en unnskyldning når du ser på lag i Premier? Det er ikke noe unnskyldning. Altså du ser andre lag i alle andre... Det skjer. Overalt. Ja, det skjer, men... Det skjer, det er mange. Liksom, de fleste skjer, lagene i Eliteserien også... Hva skjedde med Arsenal i fjor? Premier League? Hva skjedde? De choka. Det er sånn, bro, når du... Bro, de choka på slutten. Det er ikke noe som heter choka. Men vi kan ikke... Nei, vi kan gå videre. Vi må gå videre, fordi dere er uenige nok en gang, men det du mener er at de har kjørt oppskjengene sin feil? De har planlagt feil utover sesongen? De har planlagt sesongen sin feil. Det er det jeg sier. Og hva mener du, Kenny? Jeg mener at de ikke håndterte det presset, og nå er de i en blindgate. Og det som er fascinerende... Og det her får vi aldri svar på. Bro, choke, liksom, ikke choke, men når du kommer til mållinja og du bommer på en måte, det er hvis det er sånn, de har spilt bra hele sesongen, og så er det siste kampen. Skjønner du? De to siste kampene, der de taper ligagullet eller noen ting. Viking! Det er 4-5 kamper tilbake i tid. Så det er over en lengre tid. De nådde toppen for høyt da, egentlig. Nei, ikke det, men formen, jeg tror formen, de begynte å, de pika kanskje inn mot sommeren, og så etter sommeren så har de begynt å liksom... Etter sommeren hadde de jo... De hadde streak. 10 på rad eller noe, 9 på rad. Ja, etter sommeren, og etter de 10, da var de liksom i formmessig på sitt beste som lag, og så etter det så har det gått nedover. Yes. Og det skjer med de fleste, for jeg husker når vi planla sesongen, så var de... Så når vi, etter vi hadde havnet på tredje, havnet på andre, var der oppe og kjempet. Var det når du var i Strømskotse? Ja. Da begynte vi å planlegge oppkjøringen og sånn her, at det, og treningskampene og så videre, at det, og til og med når sesongen begynte også, så begynte vi å tenke inn mot for eksempel mai-måneden. I Eliteserien, mai-måneden, hvis du går sterk ut av den, mest sannsynlig så er du på topp 6. Hvis du leverer en bra mai-måned, så er du alltid på topp 6 når du går ut av den mai-måneden. Så vi måtte time liksom, i forhold til forskjellige spillere og sånn her, de viktigste spillerne og så videre. I begynnelsen av sesongen så rullerte vi mye mer på laget, liksom. Alle spilte litt. Og hvis du ser Real Madrid også, det er det de gjør. Og så kommer mai-måneden, og da begynner de fleste spillerne å komme i toppform, og så er det to kamper i uka, i mai-måneden. Og så er det liksom de beste med... flesteparten av de kampene, og da begynner du liksom å sette på en måte laget. Så når vi kommer ut av mai-måneden, da har vi funnet ut av den sterkeste elveren vi har. Og så derifra så skal den også bygges liksom og komme til en toppform,
Og før du, når den kommer til topp, da begynner du å nærme deg sånn siste fem kampene, siste seks, syv, åtte kampene i en av elitserien. Og da vet du hvor du ligger, hva du kjemper om. Kjemper vi om det, eller kjemper vi om det? Og da går du over til mentalt. Men det med Viking, bro, det er mange kamper. Det er jo greit, men det føler jeg er veldig mye fra trener til trener. Noen trenere, de liker å rullere på spillerne. Andre trenere, de kjører bare bom. De har nesten bestemt seg for en elver. De kjører den hele sesongen. Ja, vi må snakke om Brann Odd nå. Fordi der ble det 2-1. Og Brann har 9 seire på de siste 10 kampene. Og de hadde kun uavgjort mot Sandefjord, det var sist. Og Sandefjord kjemper med nebb og klør for å overleve. Og det ser ut som det funker bra for dem. Men Brann, som nå vant cupen, det var egentlig fjorårets cup som ble spilt i år. På grunn av koronaforsinkelser og klab og bab, var det ikke det, Kenny? Jo. Det var noe greier der. Brann ligger på en andreplass. Og det vi ser er at hvis de klarer seg å holde andreplassen, eller eventuelt de som får andreplassen, de som får andreplassen, hvis Glimt vinner cupen, så får de Europa League-kvalik. Og får et nyopprykket lag som Brann. Hvis Glimt vinner serien, så får Brann Europa League kvalik. Nei, hvis Glimt har vinner serien. Ja. Hvis Glimt vinner cupen, unnskyld, sa jeg serien. Ja, nei, ja. Hvis Glimt vinner cupen mot Molde, ja, så får andreplassen Europa League kvalik. Ei, men det er... Så alle i Bergen, de håper at det er Bodø Glimt som vinner cupen i år. Så de får ikke det selv om du tar andreplass? De får ikke det selv om du tar andreplass? Jeg tror at det er slik at andreplassen får Conference League. Er det, eller Champions League kvalik? Nei, Europa League. Det er første Europa League kvalik. Champions League kvalik. Så det er i hvert fall det jeg har lest. Det her er ikke mine ord. Jeg husker ikke hvem som har skrevet det. Bergen må i hvert fall håpe på at det er Bodø som tar cupen da. Og det gjør de jo mer. Nei, bro. Du må håpe på at det er Molde tar, så vi får flere lag ut i Europa. Så det er enda et lag til som er med, i stedet for at det er etter lag. Brann må jo tenke på seg selv og komme med selv. Ja, selvfølgelig. Men jeg sier for norsk fotball, liksom, så er det jo flere, jo bedre, liksom. Bergen må tenke på Bergen. Det jeg lurer på nå, de kan lytterne gjerne svare oss på det. Det har ikke jeg sjekket opp. Men hvis Glimt vinner cupen, så er det vel slik at fjerdeplassen får Conference League kvalik? Ja. Det er riktig. Så Viking har jo på en måte ikke sikret seg, det får vi se. Hvis Molde vinner, så er det de som får det. Helt riktig. Da har Molde plutselig en helt OK-sesong. Og det er det som kan redde sesongen til Molde, men... Ikke noe OK-sesong. Da har de hatt en OK-sesong, da har Molde hatt en helt OK-sesong. Hvis Molde nå klarer å vinne cupen og få den plassen, Viking, da er det Viking som har kastet hele sesongen sin i søppelkassa. Men... Molde har hatt en dritt dårlig sesong. Vi kommer til Molde etterpå. Nå snakker vi om Brann Odd. Og la meg spørre dere. Du som ble forelsket av Keita sist i en Odd-spiller. Tommaso igjen. Ja. Var det ikke Tommaso? Hva heter han? Thomas. Diogo Thomas. Diogo. Har du snakket om han i sist, eller? Nei, jeg så... Du lyser opp når du snakker om han. Jeg så den ene... Du ser det ene målet til Brann når Odd slipper inn. Så ser du det er en som klikker i feltet der. Bare se på Sjorsen og sånn. Den der, se. Se hvordan han kjøpter. Vi ser på corner-målet til Bare se. Oh, se. Diego Thomas. Alle målet han står der. Hva skal han gjøre da? Han er jo... Nei, det var bra mål. Ekte Neymar-mål. Diego Thomas, han er en hissigpropp, det er det du sier. Men du har aldri hatt så sansen for en spiller som du har sansen for han? Nei, faktisk ikke. Er det din favorittspiller? Nei, det er bare stilen hans jeg liker. Er det noe mer det vil si om Brannodd før vi går videre? En ny favorittspiller jeg har fått. Hvem er det? Som er det nærmeste Norge kommer. Frenkie de Jong. Det er han på Tromsø. Zakarias Oppsal? Ja. Han lange, tynne midtbanespilleren. Nærmest han kommer hvem? Frenkie de Jong? Faktisk litt. Nærmeste Norge kommer Frenkie de Jong. Men før vi skal dit, så skal vi til Lillestrøm og Haugesund. Og Eirik Bakke har vært trener for Lillestrøm i 9 kamper nå, hvis de tallene jeg har fått er riktig. Han har 3 seire, 1 uavgjort, 5 tap før den kampen her. Mens Sanjiv Manoharan i Haugesund står med 3 seire, 1 uavgjort og 2 tap. Og Eirik Bakke trener Lillestrøm.
og Mr. Sanchiv trener Haugesund. Så vår tamilske venn har ikke bare danske tamilske venn har briljert for Haugesund. Han er tamilsk bror, bare i danske greier. Ikke ja. Vi vet. Han er tamilsk, ikke noen danske greier inni der. Men han har gjort en syk jobb med Haugesund. Han har gjort en dritbra. Veldig bra. Kommer inn midt i sesongen i en klubb som holder på å slite ned. Der nede. Ja. Og ikke bare det, han valser over Ålesund forrige runde og vinner jo på hjemmebane 6 med 6-7 mål. Det greit. Lillestrøm borte, det går Hvorfor bra. Hvorfor du alltid legger på ett mål og sånt? Ja, man må overdrive litt. Lillestrøm borte, det ikke det. Vi forventer ikke, vi forventer ikke ingen at han skal hente ja. poeng der. Liksom. Det er som der, han, hvis han henter poeng der også, han er mirakel. Da ja, henter vi poeng. Hei, da snakker vi at man skal ta over en ny jobb, altså, sånn høyere opp i systemet. Nei, slapp. Jo, herregud. Må... Skal han gå opp? Du, se på statistikken, skal han gå og plukke? Kom igjen, se på det laget han har i Haugesund. Nå går han inn som assistenttrener. Videre i klubben. Han får større ansvar. Han får jo han går inn som assistenttrener og får større ansvar. Men etter han sier han gikk jo fra juniorakademi. Han akademiet. Var akademiet til sånn, ja. men okay, etter sånn, ja. Han har tatt over, så har Haugesund spilt bedre fotball etter han tok over. Så nå fortsetter han jo videre med A-lag. Ja. Så Haugesund som lag har spilt bedre fotball etter han tok over som trener. Men Lillestrøm, Eirik Bakke, hva skjer der? Du vet, Lillestrøm er veldig merkelig. Jeg tror liksom ikke... Jeg tror ikke de er fornøyd, men jeg tror ikke de er misfornøyd heller. Skjønner du? Det er bare sånn... Hei. Men de er jo nå på en sjetteplass. De lå jo ganske bra. Ja, men det var, Lillestrøm er det var nå i en posisjon. Lillestrøm nå er i en sånn posisjon. De må ta et valg. Skal vi være med de i toppen? Eller skal vi bare være en klubb som bare er midt på tabellen hvert år? Det er den blindgata der de er i nå, føler jeg. For før så har de liksom, de har rykket ned, kommet seg opp igjen, og så må de etablere seg, men nå er de der at, nå må de velge hvilken side liksom av tabellen er det vi skal være på. Og akkurat nå sånn som det ser ut, det er midt på tabellen, så hva skal de gjøre til neste år? Da blir det spennende å se hva de gjør. Ja. Erik Bakke, jeg tipper de sparker han til sommeren. Sommeren? De sparker han ikke, han er ukontrakt ut året. Enten de må satse på han, eller så må de finne en de ny trener. De kan ikke satse på han. De har ikke, han er ikke kult. Nei, eller greia problemet. Men jeg skjønner han også, jeg skjønner litt Erik Bakke. Lillestrøm er i en posisjon nå. Ja, det er jeg enig i. Men Erik Bakke også, kan ikke trene et lag som Lillestrøm akkurat nå, sånn som Lillestrøm er nå. Ja, men husk nå. Hvis Erik Bakke skulle trent et lag nå, han kunne jo gått og for eksempel tatt over... Til og med ikke i Sarpsborg en gang. Nei, ja, men han kunne gått og trent et lag som Godse og sånn. Men du må tenke også på at hei, han kom nå. Altså, du vet, han fikk kanskje ta Lillestrøm i 8-9 kamper. Ja. Jeg forventer ikke at han skal gjøre helt mye. Altså, han kom og tok over et lag som gjorde det bra. Ja, han mista... Han mista jo... som skårer alle målene. Hvis han er trener for andre klubber, han skal ikke... Det skal ikke være spillere som skal dra og komme, eller? Nei, men du må se litt på hva den spilleren gjorde også, da. Han skårte 14 mål på 14 kamper. Kom igjen, da, bror. 14 mål på 14 kamper? Ja, kom igjen, da, bror. Du kan ikke falle ned til sjetteplass sånn her, med et lag som... Du, slapp av. Når Adams var der også, de lå ikke på førsteplass. De lå ikke på sjetteplass. Nei, de var på tredje, fjerde. Ok. De har gått ned to plasser. Hva er to plasser? Hvis de var på tredje, de har gått ned tre plasser. Ja, tredje, fjerde. De var aldri helt der oppe. Har du noe mer om Lillestrøm Haugesund? Fordi det er et lag som har sikret seg videre eliteseriespill. Det er jo Haugesund. Det kan ikke gå... Haugesund er ferdig nå. Men Haugesund er sånn lag som... Du vet, de må bare jobbe med å produsere spillere og spille litt kul fotball og gjøre noe hyggelig for byen Haugesund. De har ikke sjans til å, på en måte, de hadde en liten periode hvor de var veldig bra i Norge. Haugesund er en klubb som skal være der de er nå. Når Sørum og han andre var der, han spissen, ja, de spilte sammen i Helsingborg også. Så dro han til Malmø og herje der. Ja, de havna på sånn fjerde. Wow, ja, men da var det lag, ass. Da var det sånn. Og til og med da. Det var de to spissen. Ja, det var det jeg skulle si. Til og med da, det laget her, det spilte helt uten plan. De bare sparket ballen opp til de to gutta her. De bare stusset til hverandre. Det var sånn Berger, Paul og Nanskog. Og Nanskog, de gutta her bare wow. De bare tok hele Haugesund med storm, ass. Ja, det var vanskelig, ass. Det var det sykeste jeg sett. Jeg husker vi Alexander Aas og Glenn stopper. De sleit mot de der. Alle sleit mot de. Fordi han, den tiden, Sørum var sånn, han løp mye og var rask.
Og han andre ja, ja. Også var rask. Ja, ja, og det var gress. Men begge var gode på hodet. Så hver gang det var duell, den ene bare stussa til den andre. Og så var det alene med keeper. Det var sånn de holdt på. Og det var vanskelig å ta begge to, for de var 50-50. Ja, ja, ja. Og begge var liksom gode til å avslutte. Sørum er, han bare chipper. Alle avslutningene er chip. Jeg har aldri sett en spiss som bare avslutter med chip. Hvis han skal slå ned lengse, han chipper. Hvis han, ja, ja. Hvis han, skal, han chipper. Fra 16 meter, han chipper. Alt han gjør er bare chip. Hvis Haugesund har lyst til å komme oppover på tabellen. Må du begynne å chippe? Nei, ja, eller de må finne to sånne her juveler som de hadde. De hadde det med han ene senegaleseren som ble tatt med ja, Diouf. Nei, ja. Han, nå for litt siden, ikke sant? Ja. Dere snakker om at Haugesund må Haugesund må finne juveler for ja, å få det til. Og Alexander Sødlund er juveler. Det er ikke juveler. Noe juvel. Han er jo et utslitt Utslitt, han var ikke noe juvel når han var der, før han gikk til Han var ikke juvel i primetime engang. Nei, han var ikke det. Men han skårte litt i Rosen når, i Haugesund og Rosenborg. Ja, skrøyte vi ja, bro, den tiden i Rosenborg ja, du har stor og sterk spiss ja, ja. Og du ikke skårer mål i Rosenborg den tiden. Det er jo gratis mål. Du hadde, Mike, Jensen, du hadde Mike Jensen bak deg ja, kom igjen. Nå må jeg minne dere om at dere skrøyte han opp i Kine siste Sødlund? Ja. Nei, vi skrøyte ikke han opp i Kine. Du skrøyte han at han sa samme som vi snakket kontrakt. Ja, vi snakket om at han herregud, nå snakker vi om fotballspilleren. Det er kontrakt. Men han er ikke nå vi snakker hva han kan. Ja, han ikke kan. Det er forskjell på å være en klubblegende og fortjene en kontrakt fordi du har vært der i mange år. Roar Strand var også klubblegende i Rosenborg, men han er ikke den beste spilleren som har vært i Rosenborg gjennom tidene. Du, Sødlund er den merkeligste fotballspilleren jeg har sett egentlig. Han skårte mål når han skjøt ballen. Du vet, du visste aldri hvor den traff beina hans. Men den gikk i mål da. Så da visste du ikke hva som kom? Ja, så, jeg har aldri syntes han var noe fysikken hans er det liksom han har han er stor og sterk da. Ja, jeg tror faktisk han har noen landskamper også. Vi må gå til Rosenborg mot Molde. Men vi håper vi ser han i Haugesund neste år da. Ja, det gjør vi. Nei, jeg håper ingenting. Det er samme for meg om han er Haugesund eller ikke. Greit, jeg håper da. Jeg håper bare han fortsetter å spille liksom, og han er frisk og det er ikke noen skader og sånn her. Men om han spiller Haugesund eller Ålesund eller Tromsø, det er samme. Ja, det er okay. Rosenborg hadde besøk av Molde, og Rosenborg drar i land seieren 3-1. Men det skjer mye, mye rart. Det er Sverre Nypa. Det er bare å feste setebeltet. Vi skal bruke litt tid på den kampen her. Ja, han Ole Sæter. Hva har du å si? Wow, for en spiller. Wow. Han Ole Sæter, han har skjønt det. Vet du, han er kongen i Trondheim. Ikke kongen, hva slags konge? Hva slags konge? Hva slags fyr kan løpe fra benken, løpe langt inn på banen, dytte en fyr, og etterpå få lov til å gå og stå med sitt eget publikum? Med klanen? Nei, jeg har aldri sett noen sånn her skje før i hele mitt liv. Han er viktig for Rosenborg, han Ole Sæter. På banen og utenfor banen. Og vi har fått et lyttespørsmål når det kommer til det. For det lyttespørsmålet fra Instagram er, burde man, hvis man får et rødt kort på noe på benken, burde man da måtte ta en av de 11 som er på banen? Nei. Ellers kan jo alle gå på benken bare gå inn og delge løs på folk. Ja, men da har du rødt kort. Nå kan ikke Ole Sæter være med neste kamp heller. Tre kamper. Ja, tre kamper. Hvis det er direkte rødt, er det ikke det? Ja. Det pleier å variere litt. Fordi, nei, ikke tre kamper. Fordi dommeren kan gå inn og endre på det etterpå hvis de mener at det ikke er så stygt. Men dette her er jo, dette er jo forbi. Ja, det er dytt i ryggen, men dette er jo. Du skal ikke inn på banen når du ikke spiller. Det er dytt. Det er egentlig det du sier. Det er ikke bare en dytt. Han bare dytter. Nei, du må jo se litt på hei. Hva gjør han dytter? Ja, men dommeren skal passe på de 11 som er på banen der. Ja, han bare kom inn og dytter. Ja, kom inn, han løp inn. Jeg slapper litt. Herregud. Han dytter, hæ? Kom igjen. Dette her har du aldri, det har jeg aldri sett før. Det er hodeløst. Jeg må lure på, en ting. Ja. Fortsett sånn. Hvis det er kontering, si det er kontering-situasjon. Ja, det er det neste. Så kan du bare ha en jævlig rask spiller på benken. Som løper ut og takler han som er kontering. Hvorfor skal han løpe ut? Han kan varme opp ved siden av mål. Ja, hele tiden. Han kan bare stå klar til å løpe ut på banen og sparke ball. Det er cheat code. Det er cheat code for fotball. Er du ferdig? Det er helt sykt. Er du ferdig med å tulle? Det er helt sykt. Er du ferdig med å tulle? Det er ikke tull. Det er helt sykt. Det er cheat code. Men hei, du vet når du får beskjed om å varme opp. Du skjønner selv at det. Når du får beskjed om å varme opp. Du kan gjøre det en gang. I hvert fall nå når det er avgjørende. Se på Sandefjord Vålerenga. De har mulighet til å gjøre det nå. Hva skal de gjøre? Spiller de kampen nytt? Nei, det gjør de ikke. De straffer bare han spilleren. Det er bare spilleren de straffer, ja. Ikke mer. Ja, klubben kan ikke noe for det. Og det som er sykt er at jeg leste i avisa at han fikk ikke noe advarsel fra klubben engang. Hva mener du advarsel? Advarsel skal han få fra klubben? De sa bare at dette kan du ikke gjøre igjen. Ja, kom igjen da, bror. Det bare viser hvor stor han er da. Nei, det ble sagt. Det er Molde mot Rosenborg, bror. Det er...
to store klubber som møtes. Hva så? Norsk fotball, det dritbra for norsk fotball at sånne ting skjer i de kampene der. Nei, slutt da! Nå blir det mer interessant å se på. I TV2... Du går ikke på fotballkamp for å se på at en kar fra benken løper Kini, og dytter en annen. Kini, da må du faktisk jobbe med det du faktisk skal levere. I TV2-studiet, vet du hva de sa? Mm. Hvis du bor i utlandet, og du velger å se på elitserien, og det den første kampen du setter på, fra norsk elitserie den her, du har bytt av basilen. Du kommer aldri til å se på noen annen liga resten av livet. Det er helt sjukt. Du tenker bare, wow, hva er det? Hør da, ja, men hvis det er dette her du vil se. Han her forstår ikke. Ja, men vent da. Hva skal du komme og sitte? Alle sitter og drikker kakao. Nei, men hvis det er dette her du vil se, så er det bare å gå og se på 5. divisjon. Der gjør folk det her. Han får. Det er ikke vits. Bro, 5. divisjon er det som å se Molde mot Rosenborg? Er det nei, samme? Nei, jeg bare mener at hvis du vil se på alt annet som ikke handler om fotball, det her er helt sikkert. Du løper fra innbyttebenken. Ja. Og dytter en annen fyr. Ja. Det er toppkopp. Ja, bare vent litt. Og etterpå, du går opp til din egen supporterklubb. Ja. Kjernen. Og kjernen. Ja. Og står der og holder bluss i tillegg. Ja. Ja, det er helt sykt. Ja, hei. Vet du hva Ole Sæter gjorde der? Han gjorde norsk eliteserieproduktet mer attraktivt å se på enn å sitte og se på det. De kanne. Du ser folk sitte på tribunen med teppe over seg. Ja, og det er helt greit. Med, det er greit at han gjorde det. Ikke si til meg. Det er greit at han gjorde det. Det er dritbra. Men det er helt sykt. Bare fortsett, Ole Sæter, om du hører det på det. Jeg vet ikke om du hører det eller ikke. Bare fortsett å gjøre det greit. Ikke la noen tull. Hva da? Det er sykt at han gjorde det. Han gjorde det dritbra. Han, bror, for det første, han andre spilleren sparket jo lagkameraten hans. Det er nummer en. Ja. Og de holdt på sånn i 20-30 minutter før de kom til før han kom og de taklingene, også han beskytter men det jeg lurer på her, hvor er VAR? Det var noen syke taklinger der, og det ble gult kort, men VAR den ene, det skulle være rødt kort når han hoppa og kne, ja, sparket han i kne. Ballen var 10 meter foran. Ja, og så lå han og smilte, og så lå han og smilte. Det var det beste faktisk. Ja, han der var et Pereira. Så hver gang han taklet noen, han bare smilte og smilte til benken til Molde, sa jeg. Og hele benken til Molde løp ut på. Bror, ja. Si til meg. Bror, du har sett El Clasico, sånn. Du prøver å si til meg, El Clasico var ikke bedre å se på når Pepe spilte? Jo. Og Ramos som stofferpar? Du prøver å si til meg, det var ikke bedre? Kom med Pepe, Ramos, El Clasico kontra Rosenborg, liksom. Ja, men hva mer vil du ha? Du, nei. Og Mourinho mot Pep? Du synes ikke det var bedre? Jeg synes takling. Var det bedre å se på El Clasico, eller ikke den tiden? Det var nice å se på, men... El Clasico nå, jeg så på El Clasico. Bro, det så ut som jeg så på sånn cupkamp. Det er unge gutter mot hverandre. Det så sånn cupkamp. Det var cupkamp, sånn KFUM mot Scheid eller noe. Det sånn det så ut som. Ja. Nå sist. Med Bellingham. Ja. Bellingham show. Nei, altså, det er heftig, men det kan ikke være sånn at... Hei, det skal være, det bør være sånn. Vi trenger flere kamper som det her. Vi trenger flere som Ole Sæter. Det er det vi trenger, som tør å være litt annerledes. Men det er greit. Du må gjerne være annerledes. Men du kan ikke løpe fra benken din. Ok, politiet, greit. Ja, skjønt det. Greit, Kini. Du er politisk. Det er ikke noe politisk. Korrekt. Det har ingenting sagt å gjøre. Hei, men du kan... Hva synes du om dommeren i kampen? Ja, han har mye å gjøre da, i hvert fall. Hvem var dommeren i kampen her? Ruhit. Det er jo... Han får faktisk alle de kantene. Ja, men hvorfor skal han få alle? Er det ikke litt sykt? Det er greit. Det som er at... Deler dem ikke på? Du har en dommer som går foran og gjør en bra jobb. Det er derfor han får de kampene her. Men det som er sjukt er at du kan ikke gi han, unnskyld meg, NFF eller dommerstab eller hva fader som driver med der. Han tar Vålerenga Lillestrøm. Du kan ikke gi han alle de kampene her. Skal du ødelegge årene hans? Han blir forhatt av alle fans i hele verden. Det må være urettferdig mot de andre dommer. Han er ikke den eneste dommeren i Norge som er bra. Jeg skjønner ikke. Han gjør en bra jobb. Men uansett når en dommer kan gjøre en dårlig jobb, de skal få beskjed på øra VAR at hallo, nå gjør du en dårlig jobb, fiks det. De velger, de har så mange dommere, og så er det noen de velger å gjøre, de skal gjøre dem til profiler, så de får være med VM og EM og være med Champions League og så videre. De prøver å bygge en ny, som, hva heter han, dommeren som var mye i Champions League? Svein Oddvar Moen. Men han er bra, altså. Ja, skjønner du? De prøver å gjøre han til en sånn, men han, kvalitetsmessig, jeg vil du ikke er, si. Du er treneren til Molde, Erling Moe. Han går etter kampen, er frustrert over oppførselen til Rosenborg-benken, og sier at det er spillere som løper ned fra tribunen i tillegg. Det var en Rosenborg-spiller som løp ned fra tribunen. Han var ikke i stallen. Jeg har ikke kontroll på... Ja, han var ikke i troppen. Han satt ikke på benken, han satt på tribunen. Han løper ned og feirer.
Opp i trynet på Molde-benken, hvis jeg ikke tar feil. Hadde Molde spilt, nei, hadde Rosenborg spilt hver eneste kamp i Eliteserien sånn her? Som de spilte mot Molde. De hadde vunnet. Så hadde de hadde vunnet fem runder før. Men de hadde ikke hatt, de hadde mistet halvstallen sin hvis alle skal løpe ned og juble. Ja, men liksom det vil si det betyr noe. Den kampen her, vi har kommet for men, å vinne. Det treneren til Molde sier at jeg er kritisk til dommerne, fordi de har ikke kontroll når det sånne ting skjer. Ikke bare dommeren, helt ærlig. Hvis jeg hadde vært trener, og spillerne mine hadde holdt på sånn her, jeg hadde tenkt, hei, det er disrespekt mot alle. Det er greit, det kan skje en gang, men... Bro, du er hvis en spiller hopper ned derfra, og han andre løper ut på banen, og hei, hva skjer? Unnskyld, han, vet du hva han har sagt? Nei, vet du hva? Vet du hva? Jeg er trener, og dere viser passion. Kom dere til helvete med juniorlaget. Nei, han er her. Nei, det er ikke det han har. Så du spiller med... Bare si det sånn. Jeg hadde gått selv til han andre trener til... Hadde jeg vært... Han junior til Rosenborg? Så det var Mourinho gjorde med Pep? Når det ble sånn der? Han gikk og tok tak i øret hans, sånn bakpå, han tok tak i øret hans og dro den sånn der, og så, bror, det er bra. Det var ikke var på den tida. Men det er bra for fotballen. Det er greit. Det er bra for fotballen, det der er bra for fotballen. Det er greit, bror, det er sånn som men hockey. Det var spillerne det som sånn var hockey. På banen som gjorde det der. Ikke, folk kan ikke blande seg inn fra tribun, hoppe ned fra tribun. Hopp ned fra taket også, hva mener du, kan ikke blande seg inn, selvfølgelig. Wow. Vi må gjøre det vi må gjøre for å vinne den kampen her i dag. Ja. Det var sånn Rosenborg oppførte seg. Og så to avslutningsspørsmål. Sverre Nypan, 16 år. Første kampen der er det verste, eller den viktigste kampen for Rosenborg, egentlig er Rosenborg-Molde. Han skårer 2-1-målet, som egentlig avgjør kampen. 16 år. Avgjør et sånt, det første kampen han spiller mot Molde. På Lerkendal, skårer, han gråter. Han, det her er fersen over igjen. Kinni Greval, var det også feil? Nei, det er ikke det. Det er var det feil som, å feire? Det er ingenting som har vært feil. Jeg bare sier at jeg tror ikke de har kontroll. Bare glem den der, han prøver å være sånn politisk korrekt. Vi har ikke det har hele, noe med politisk hele, korrekt å gjøre. Vi har ikke hele dagen. Det har ikke noe med politisk korrekt å gjøre. Han prøver å være sånn snill, sånn du vet. Sånn. Snill? Det har ikke noe med snill å gjøre. Det er... Okay. Det er dritbra. Et siste spørsmål. Kom inn og dytte han, dritbra. Neste gang noen takler spilleren din sånn, gå inn og dytte han. Hva er det? Så alle fra benken skal hoppe inn og... Bare hopp inn, alle hopp inn. Det er sånn kampen var. Hopp inn. Molde også hoppa inn. Jeg husker en gang... Alle hoppa inn. Etter at en fra benken løper hele veien inn på nei, banen. Nei, man, så du ikke den ene taklingen da han taklet han? Dommeren løp bort til han Pereira for å gi han gul kort. Hele Molde-benken var på, inne i banen. Nei, de var ikke på banen. Ja, men de gikk ikke på banen. Det var det som var forskjellen. Hva skal de gjøre da? Han lå jo litt ute i banen. Uansett. Løpe hele, liksom, men Sverre Nypan, herregud, 16 år, klassespiller. De skal selge han for en synssyk sum. De får ikke... Nå har han til og med agenten til Haaland. Eller agentstaben til Haaland også. Da vet du at noe skal skje. Det er ikke noe å vente på da. Der har vi... Nå ser vi på klipp fra kampen. Da ser du at Ole Sæter rister på huet og forlater... Men vet du, en som ikke har fått skryt, vet du om det er? Kameramann. Han får med seg alt. Han fant Ole Sæter oppi der med bluss. Er ikke det bra jobba? Ja, eller jeg tenker at det er ikke sånn skal finne han. Han er sikkert den eneste som sto der med bluss. Ja, når det er en fyr med bluss på tribunen. Vi er i Norge, det er ikke sånn, det er 10 forskjellige bluss. Det var bare en med bluss. Hvis det kommer bluss, det er bare en person som gjør det. Det er ikke litt lenge for å finne. Når han først har gjort noe gærent, han bare filmer han som hadde bluss, og så bare, oi, det er Ole Sæter jo. Det er ikke lov til å gi skryt til noen der. Det var en fyr med bluss. Det var så... Du snakket som om han gikk gjennom hele stadion og leite her. Jeg synes det er sykt av en fin. Men, han fant ikke Ole Sæter, han fant bluss. Ikke nydig det holder da. Klokka er det sent nå, mann. Ja, er du sliten eller hva? Ja. Og nå kommer vi tilbake til spørsmålet jeg stilte i sted. Skal Glimt... Eller skal Molde redde årets sesong for seg selv ved å vinne... Og vi glimt i køppen. Nei, selvfølgelig skal ikke de redde sin egen sesong. Det er allerede en dårlig sesong. De har tippet, hvis vi trodde de skulle vinne sesongen sin, tippet de som til å... Vi trodde, hva vi sa. Vi vet ikke hva de sa før sesongen, om de skulle vinne eller ikke. Se den troppen og se det laget. La meg spørre på en annen måte. Stille spørsmål på en annen måte. Ja. Hvis du hadde vært Kjell Inge Røkke, eid Molde, ja. Og så har dere mislykkes med å vinne Eliteserien. Ja, men du kommer hjem med cupgull. Det er det nest beste. Hva er evalueringen av de sesongen da? OK sesong.
Nei, det er ikke bra nok. Men hva hadde du sagt da? Hva er det som hadde ikke... de kommet på andre plass og så fatten? Jeg hadde tenkt, ok, det er greit. Men nå, de er så langt bak. Men hei, over en hel sesong. Kinney, hva er det i den Molde-troppen som får deg til å si det du sier? Hva er det Molde har i sin tropp som de andre som ligger foran dem ikke har i sin tropp som får deg til å si det du sier? De har bredde. Hva slags bredde? Den beste spilleren deres har vært skadet nesten halve sesongen. Molde har ikke noen spillere som de kan bare putte inn på Eikrem sin posisjon og han skal erstatte og spille like bra som Eikrem. De har ikke det. Hva slags bredde har Molde? De hadde før... Og nøkkelspillerne sine, de har ikke sesongen. Bredde. Ja, men fra før, de har hatt to landslagsspillere. I han Breivik og Brynilsen. Hvor er Brynilsen? Han har dratt nå. Ja, halve sesongen han dro, ja. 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 Hva så? Hva? Og så hadde de Sivert Mansverk. Han også dro. Ja. Ja. Så det, Molde lå ikke på toppen. Så de beste spillere? Molde lå ikke på toppen halvspilt heller. Nei, men de beste spillere dine halvveis har dratt. Nøkkelspillerne dine har vært skadet i de viktige periodene av sesongen. Ja, men de har bredde. Bredde er hvis du bytter Ellingsen, ut en spiller, Ellingsen og du setter kommet, inn på en spiller, tilbake, ja. Han er minimum like bra som han spilleren som du bytter ut, eller bedre. Da du kan si til meg bredde. Det er ikke bredde å bare ha 40 spillere. Det er ikke bredde. Da kan alle lag i Eliteserien ha bredde. Det er forskjell på å bare ha bredde. Ja, men det er det jeg mener med at... Jeg mener at Molde har hatt Kitolano på benken. Det er en klassespiller. Ja, han har jo spilt litt også. Ja, han har spilt i posisjon til Eikrem. Han erstatter ikke det Eikrem gir laget sitt ja. Når han går av banen og det er helt greit. Han andre kommer. Han gir ikke det, så hva er det du mener? Bredde? Fordi Kitolano er en god spiller. Bror. Du kan fint vinne. Du kan fint komme topp tre med Kitolano gjennom hele sesongen. Og han er reservespilleren deres i den posisjonen. Du må forstå forskjellen på bredde. Og bare ha en stor stall. Ja. Det gjør jeg. En stor stall der du har masse spillere. Ja. Noen er halvgode, noen er ok, noen er dårlige, noen er sånn. Noen av de beste spillerne dine, det er ikke noe wow, det er ikke noe X-fakt, det er ikke noe spesielt der. De er veldig gode liksom, men det er ikke noe wow-spillere. Mm. Det er stor forskjell på det. Og for eksempel hvis du sammenligner Bodeglimt sin tropp med Molde sin. Bodeglimt, når de bytter spillere, bror, de bytter inn på en spiller som er minst like god. Som han spiller enn de bytter ut. Ja, bare fra forrige kamp nå. Bare fra forrige kamp. Nå er til og med han, Martin Linnes har vært skadet. Men på benken. På benken den kampen. Hvis Martin Linnes er skadet, Molde har ikke en bare hør nå. Annen høyrebekk som er i nærheten av Linnes. Så de har en slags? U21 landslagsbekk. Hvem? Han, Fjørtoft. Men hør på benken deres. Hør på benken deres. Christian Eriksen, Magnus Grødem, Eirik Hestad, Veton Berisha, Erik Kitolano. Ja. Det er benken deres. Det er bra spillere. Det er bra spillere. Det er gode spillere. Ja, det er gode spillere. Ja, er... Men... Det er gode spillere som skal slå Rosenborg. Vi må la den. Vi kan ta en... Fordi de på banen er bedre. Vi kan ta en Molde-spesial en dag. Men nå må vi videre, fordi Sarpsborg klarte å vinne over Vålinga. 3-2. Og da visste ikke Vålinga det her. Men vi har sett Sandefjord-kampen nå, og Vålinga ligger på direkte nedrykk, og det har de sørget for selv. De har en Ilic som skårer, de har en Strandberg som kaptein, og de har en ny trener. Men, hvem har Sarpsborg, Kinney? Fordi det er du som sa til meg at danske skårer alltid, og Sarpsborg har... Mikkel Maigård. Og han skårer to mål mot Vålinga. Han har hatt en veldig bra sesong i år. Og da har vi fått noen lyttespørsmål inn, og det er, forsvinner Ilic? Selvfølgelig. Etter sesongen, hvis det blir nedrykk på Molde? Nei, i Vålinga? Eller? Nei. I det hele tatt? Nei. Og kom akkurat til Vålinga. Kommer fra en helt OK liga. Spilt her i 6 måneder. Gjort det bra. Forsvinner hvor? Til hvilken som helst annen klubb. Han gidder ikke å spille i Obos. Han kom akkurat. Sikkert en 3-årskontrakt minimum. Det har han. Hvor skal han? Det har han. Ja, hvor skal han? Putter du nok penger på bordet, så er det noen som kjøper han. Ingen, hvem skal komme og putte noen? Hvem skal komme og putte 40-50 millioner på bordet for en spiss som du har sett i 6 måneder bare? Kanskje ikke 50 millioner. På et OK-europeisk nivå. Hvor?
Hvem sier at han må ut av Skandinavia eller jeg til og med bare Norge? Ok, si, hvis han ikke skal ut av Skandinavia, hvem skal komme og kjøpe han fra Vålerenga? Bode. Hæ? Bode. Bodeglim skal komme og kjøpe han fra Vålerenga? Bode kjøper ofte objekter for å, eller spiller for å shippe det videre. Vent da, Bode kjøpte han Grønbæk hente for 25 mil. Og de hentet en... Det er Grønbæk. Grønbæk kom fra Danmark. Ja. Hvem er spissen du hentet gratis nå? Du snakker om han kom fra Latvia eller noe. Bro, det er han kom fra OBOS. Ja. Ligaen han kom fra er samme nivå som OBOS. Han har snart 10 mål på 10 kamper. Ja, han har gjort det bra. 6 måneder. Men har han vist at... Har han vist at han er dugende i elitserien da? Ja, selvfølgelig. Han skårer jo mål på et bunnlag. Han skårer på mål på et lag som sliter. Men er det utkjøpsklausuler i norsk fotball? Nei. Er det ikke lov? Nei. Så Vålerenga kan forvente mye hvis de først skal kvitte seg med han? Ja, ja, alle spillerne de har der, det er fritt frem om de rykker ned. De spillerne som er faktisk kvalitet. Så 100% så får de tilbud, og hvis de sier jeg gidder ikke å spille OBOS, hva skal Vålerenga gjøre? Vålerenga kan gå ut i avisa og si så mye de vil. Ja, vi regner med de som har vært her, hvis vi rykker ned, de også skal bli med oss ned. Det er ikke sånn det funker, kamerat. Fordi hvis Vålerenga nå, la oss i år, hadde kvalifisert seg til Champions League og tenkt at hei, vi må ha inn mye bedre spillere her til Champions League-sesongen, så hadde de kvittet seg med halve den troppen her. Da hadde de ikke tenkt, nei, han var med oss og hjalp oss med å kvalifisere oss til Champions League. Da må vi la han spille i Champions League. Når Vålerenga hentet Geir Bakke? De skulle ikke gjort det. De skulle ventet etter sesongen. Var det med formening om å overleve i Eliteserien? Det vil jeg tro. Selvfølgelig. Er det tidenes dårligste signering hvis de ikke... overlever årets elitere. Ja, men det er fortsatt mulighet for dem å holde seg da. Fordi det er ikke noe, det er ikke noe. Og denne sesongen her, det handler bare om å holde seg. Og der kommer spørsmålet, det viktigste spørsmålet. Kenny Grevall, overlever Vålerenga årets sesong av elitserien? Når du ser de ligger på direkte nedrykk nå, og de har i vente Stabæk, Hamkam og Tromsø. Den, ja eller nei? Ikke noe mer. Hør, den... Ja eller nei? Ja. Mohamed Keita, samme til deg. Overlever Vålerenga? Nei, nei. De overlever ikke. Nummer en. Jeg skal si hvorfor de ikke overlever. Nummer en. Han vil ikke si nei. Han vil si nei. Jeg sa ja, de overlever ikke. Jeg sa nei, de overlever ikke. Nummer en. Du går på bortebane. Du slipper inn 3 mål. Det er nummer en. Og du skårer 2 mål selv. Du klarer å slippe inn 3 mål. Du fortjener ikke å vinne. Det er bortebane. Det er nummer en. Nummer to. På hjemmebane. Du klarer ikke å skape nok sjanser. Selv om du skårer mål. Nummer tre. Spillet ditt, det er ingen trussel. Og du er naken overalt på banen. Det er forsvaret ditt, det er huller overalt. Hvem som helst kan bare passe. Liksom, du kan være defensiv midtbanespiller og score mål mot Vålerenga. Du trenger ikke være, liksom, det er så dårlig forsvar. Liksom det Vålerenga-forsvaret. Det mangler så mye, liksom. Og samtidig, han Elias Hagen, som vi har drivet å sitte her og skryte av og ditten og datten, de siste kampene, jeg har fulgt med på han. Nå han spiller i en klubb der han må være mann på midtbanen der og være sjef på midtbanen der og dominere andre midtbaner som han møter og så videre og så videre. Han er jo ikke en sånn type spiller. Nå jeg forstår hvorfor når Patrick Berg kom tilbake at Bodeglim tenkte meg en gang bare gå og finne plassen din på benken. For han er jo ikke noe leder. Han kan spille, han vinner ikke noen dueller. Han er alt for tregg til å komme opp i press. På motspillerne sine. Han vinner ingen... I løpet av de 2-3 kampene jeg har sett, det er nesten aldri at det andre laget angriper dem, og han løper i press og tar fra noen ball. Det er aldri det er noe utspark fra keeper som hamner i området hans, og han vinner hodeduellen. Og du er sekseren som skal være... Du er skjermen foran forsvaret ditt. Og så i tillegg til det, så spiller han... Bare sidelengs og breit. Han spiller fra bekk, får ballen til neste bekk. Det er aldri gjennom noe ledd. Det er aldri gjennom leddet til motstanderen. Det er aldri noe i bakrommet til spissene dine. En gang han slo til Juklerud når han kom inn forrige kamp, ikke den kampen her. Mm. Det er det eneste jeg har sett av han, der han har faktisk prøvd å spille fremover. Men helt ærlig, det Vålerenga laget der, du kan ikke begynne å peke på én spiller på det. Det er ikke noe én spiller, jeg tar ut de viktige spillerne. Husk at han her, forsvaret sliter, og mye av den slitasjen til forsvaret
Vålerenga sliter med, er når det andre laget kommer i mellomrommet, og derifra tre langs bakken mellom dem, og det blir løpsduell, fordi de treige. Og for at de ballene ikke skal komme, hvem sitt område er det? Ja, det er han. Ok, det er han, og han der er Andre Strand. Petter Strand på midten der også. Vålerenga har en gjeng, hele laget deres, det er ikke bra nok balansert. Det er ikke sammensatt liksom. Det er et helt lag som alle er flinke til å holde ballen i laget. Kan ikke noe annet enn å holde ballen i laget. Det er som å se på et lag som bare, du vet når du deler opp 10 mot 10 på trening, og så i den boksen dere holder ballen i laget, og så sender vi over 3-4 stykker i press. Og så når dere mister den, så løper dere på andre. Det er akkurat som Vålerenga spiller fotball. Du kan ikke spille kampene dine som om det handler om å holde ballen i laget. Hadde Kjetil Rekdal overlevd årets sesong i Eliteserien? I Vålerenga? Ja. Han hadde det. For han hadde skjønt at hadde Vålerenga overlevd med Kjetil Rekdal? Ja, det hadde de. Det hadde de 100%. Vet du hvorfor? For Kjetil Rekdal, det én ting med han. Han forstår styrkene og svakhetene til lagene sine. Han forstår at, ok, jeg har ikke spillere til å drive og spille fin fotball. Bare la oss slå ballen høyt. Og så han høyeste, sterkeste får gå i duell. Resten går på andre baller. Og så begynner vi derifra. Han forstår det der. Geir Bakke kommer for det første. Han skal spille 3-5-2. 3-5-2, ja, det er en ting jeg ikke har forstått med norske trenere. De tror det er bare å sette sammen, bare si til laget ditt, nå skal vi spille 3-5-2, og så skal vi prøve på. 3-5-2 er den mest innviklet formasjonen å spille i fotball, der du må ha spillere som har spilleforståelse, liksom alle spillerne som spiller på banen samtidig må ha, ikke liksom perfekt, men de må ha veldig høy IQ innenfor fotball. Vålerenga har jo ikke det. Det er klart og tydelig, du ser at de sliter med det. Jeg tror det hadde vært enklere for Vålerenga å spille 4-3-3 eller 4-4-2. Det hadde de forstått. 4-4-2 er jo som mest basic du får. Ja, eller 4-3-3. Og når du er i krise, så er det kanskje greier å gå til det jo, basic. Men, ja, men det visste de når de hentet Geir Bakke. Geir Bakke har spilt 3-5-2. Han har spilt det i andre, men da har han spilt i andre klubber som han har vært nede i Obos med. Brukt et helt år med dem, rykket opp. Han har ikke hatt 6 måneder med dem, og så skal han spille 3-5. Du kan ikke et Vålerenga-lag. Vi er i Norge, det er nummer 1. Du har ikke, det er ikke Premier League der du får alle standen din er kvalitetsspillere. Noen spillere må du faktisk putte inn i et system og lære dem å spille det systemet for at de skal spille bra i det systemet. Det må du i Premier League også. Det er flere spillere som kommer til Premier League som sier hei, han trenger litt tid. Bro, ikke snakk sånn tull nå liksom. Du kan ikke sammenligne en spiller fra Eliteserien og en som er i Premier League. Før du blir hentet til Premier League, så har du levert på et høyere nivå enn Eliteserien. Ja, men du trenger fortsatt tid til å tilpasse deg. Du trenger tid til å tilpasse deg, det er greit. Men spillere i Premier League, de har en helt annen IQ, de har en helt annen fotballforståelse. De er mye bedre på så mye annet. Og når du blir hentet dit, fordi kvaliteten du har passer inn i det laget som de henter deg til allerede. I Norge så er det ikke sånn at de henter en spiller og tenker på passer han inn i kvalitet. De tenker han har gjort det bra der, vi må ha han inn. Vi har en del lyttespørsmål i dag, så vi må holde oss litt kort og presise. Det er greit. Og Stefan Strandberg blir spurt etter kampen. Er du i Vålinga-spiller? Hvis de rykker ned. Følgelig ikke. Og han svarer kryptisk, men hadrar? Hvorfor skal han være der? Hvorfor skal han være i Vålinga hvis de rykker ned? Kinney, tror du han blir? Alle spillere som spiller der, hvis de er for gode for våre. Fordi jeg tror han tenker at han har lyst til å fortsette også å være på landslaget. Og da mister han plassen sin. Ja, du kan ikke spille i Obos og spille på landslaget. Det blir jo rene komedien. Bodø/Glimt har ikke vunnet Eliteserien. Hvem sier det? De har ikke vunnet. Hvem har sagt det? Hvis de taper resten av kappene sine, og Brann vinner resten, og Brann vinner med målforskjell, på 20 mål mer enn... Ja, de må score 20 mål mer enn... Hvem er det Bodø/Glimt skal møte... Samme av det da. Nei, vent da. Hvem er det de møter nå på hjemmebane? Bodø/Glimt vinner nå neste helg. Det er ferdig. Ja, da er det ferdig. Men per dags status, teoretisk sett, så har ikke Bodø/Glimt vunnet Eliteserien. De har nå skårt 73 mål, sluppet inn 34, og... De har 39 pluss, og Brann er 19 pluss. Er det sånn, Kini, at du må ha mest skårende mål, eller bare være mest i pluss? Fordi hvis Brann... Mest i pluss. Ok, hvis Brann skårer 10 mål de tre neste kampene, og Bodø/Glimt taper og slipper inn 11 mål de tre neste kampene, så er Brann seriemestere. Ja. Men hvis det er helt likt, da er det den som har skårt. Da er det Brann et mer, ja. Så det er den eneste måten, så de er jo egentlig seriemestere, men det er akkurat som å si at Vålerenga skal vinne de siste tre kampene sine.
Tenk om det skjer. Ja, det skjer ikke. Men før denne kampen så hadde Glimt sluppet inn 16 mål på 11 kamper, og det er alle turneringer. Det er galskap. Det er galskap for et for et lag for et som vinner serien. Ja, ja. De slipper inn så mye mål. Det er helt sykt å se på. Men denne kampen slapp ikke mål. Men når du skårer så mye som du gjør også, da, så er det... Det er jo sjansespill på å score mål. Hver gang du skal score mål, så må du sende opp spillere og så videre. Så Bodø/Glimt er mer utsatt hver gang de mister ballen enn det andre laget er. For å slippe mål. Det var noe rasisme. Men det kan du si. Altså, det er mange lag som spiller som Bodø/Glimt, som ikke slipper inn så mye mål. Det er ikke mange mål. Lag som spiller som Bodø/Glimt i Eliteserien. Nei, ikke i Eliteserien, men i andre ligaer også. Så er det mange lag som spiller sånn som Bodø/Glimt spiller, med at de spiller men, med høy risiko. Men hva er det med deg å sammenligne? Hvilken liga er det du skal sammenligne Bodø/Glimt med? Ja, men det har ikke noe å si hvilken... Eliteserien. Det er helt greit, men Eliteserien, så begynner du å sammenligne med Premier League. Det er ikke det samme, det er ikke samme båt. Det er ikke det samme. Det er to forskjellige båter, Kinn. Men det er bare det samme, bare en dårligere versjon. Det er ikke det samme. Det er det samme, men det er dårligere versjon. Det er ikke det samme. Det er det samme, men dårligere. Så hvordan kan du sammenligne? Det er ikke det samme. Det er ikke det samme i det hele. Premier League og norsk fotball er ikke det samme i det hele. Når Bodø møter et bunnlag. Norsk fotball er ikke det samme som fransk liga engang. Ja, men ja, jeg sier ikke noe på det. Jeg sier ikke at de leverer på samme nivå, men jeg sier at du, Bodø/Glimt, når de møter et bunnlag, så er det samme som når City går og møter et bunnlag i Premier League. Det er altså, selve konseptet er det samme. De spiller med høy risiko, de spiller og skaper mye, og de skårer mye mål. Det er ikke det samme. Det er ikke det samme. City, når du går og møter bunnlag i Premier League, de vet at det... De har kvalitet nok til å, hvis vi feiler nok ganger, så straffer de oss. Ja. I Eliteserien, det er ikke sånn. I Eliteserien, det er ikke sånn. Bodø/Glimt kan gå og miste ballen i farlig område 10 ganger, og ikke bli straffet i Eliteserien. De har jo sluppet inn 16 mål på 11 kamper. De har sluppet inn 34 mål totalt. Se, okay. Hvis du ser på City også. Ser på City nå, de vinner 6-1 forrige kamp. La oss gå, dere er nok en gang uenige. Nei, men det er ikke uenig, jeg bare sier at konseptet er det samme. Det er ikke det samme. Det er jo bedre spillere i Premier League som spiller mot City også. Riktig, ja. Så City vet at det er hei. Ja. Uansett hvor dårligere det laget der er enn oss, hvis vi gjør store nok feil, så blir vi straffet. Bodø/Glimt i Eliteserien kan gjøre 5 store feil i en kamp. Ja. De blir ikke straffet. Det er ikke det samme. Det skjedde noe mye viktigere enn det her. Det er ikke det samme. Mot Stabæk-Glimt-kampen. Og det er at Bryce Wenga-Ngomo sier at... han sier ikke det direkte. Det er kapteinen til Bodø/Glimt som sier etter kampen at Wenga-Ngomo har sagt til meg at det var noe som ropte jævla svarting. Han sa det, fordi i intervjuet han sa jeg hørte noe. Han sa jeg hørte noe. Ja, det er ikke viktig for meg hva som ble sagt, men at det ble gjort noe med. Var det han sa, tror jeg. Og det som, du må jo si hva personen sa. Det som Bryce sa var at hvorfor skal jeg komme med disse anklagene? Vi leder 3-0. Hvorfor skal jeg komme med disse anklagene når vi leder 3-0? Han bare, det er ikke noe... Vi ligger ikke under, jeg klager ikke. Det her gjør jeg fordi det er på tide å si fra. Men hvorfor sier du ikke hva som ble sagt? Han sa det, men han sa ikke det til kamera. Det var ikke så viktig for han. Det viktigste var at det ble håndtert, og det ble det jo. Stabæk, de har fått skryt for hvordan de håndterte det. Da går Bob Bradley og snakker med dem. Bakenga går og snakker med fansen og sier vi har nulltoleranse. Det var jo men vi må ikke misforstå. Det er ikke fansen som gjør det. Det er enkeltpersoner. Det er enkeltpersonen som faktisk må for det første, han må faktisk komme seg litt, ta en pause fra fotball. Og så må han faktisk vite at hei, dette er ikke greit. Jeg har spilt i Stabæk, og Stabæk er et av de norske lagene som har hatt flest afrikanere og utlandske spillere. Og det er det de samtidig sier. Samtidig på laget og så videre, bortsett fra Strømsen periode liksom. Og det er det Bakenga sier også. Og jeg har aldri hørt noe sånt liksom på Nadderud. Og av alle klubber jeg har vært i Norge, Stabæk er en av de klubbene jeg følte hei. Her tar de virkelig vare på spillere som kommer fra andre kulturer og andre land enn oss norske spillere som spiller her. Så at den der kommer, jeg kan tro på det med andre eliteserieklubber og sånn, men med Stabæk, utenfor hva jeg har opplevd der i forhold til klubben. Og de hadde til og med frivillige som var med noen av de spillere de hentet fra Elfenbenskysten som hadde akkurat kommet nylig til klubben og sånn, så hadde den frivillige som pleide å være med dem til butikken og vise dem det her og det her er det du trenger og sånn, og handla for dem. Liksom Stabæk,
Jeg vet ikke hva han hørte for å si, men jeg bare forteller. Ja, men det er enkelt, det er ikke Stabæk. Vi snakker ikke om Stabæk som klubb, vi snakker om enkeltperson. Ja, jeg sier på Nadderud. Jeg har spilt på Nadderud. Men du spiller på Stabæk, du spiller kampene dine der. Jeg har ikke hørt noe der. Det jeg vil frem til da, er at jeg synes at det ble løst på en helt synssykt bra måte. Fordi de tok seg tid, de stoppet kampen. De gikk bort, de snakket til fansen. De sa hei, hvem har gjort det her? Liksom. Pek ut en fyr. De roet ned. Pek ut en fyr? Jeg bare sa pek ut en fyr. Jeg tror du sa det å finne ut hvem som det var. Ikke bare pek ut en fyr. Men de gikk til... Men en måtte en bare offre seg. Men de gikk til fansen. Ja, og de sa hei. Stabæk-supporter. Så det var, da må det ha vært... Derfor blant, han hørte det. Ja, det var blant... Han sa det fordi han kastet ballen eller et eller annet, så han sparket Inkast. Ballen i bakhengen til hodet eller noe sånt nå. Eller sparket han. Sånn at da var det en som ropte noe bak, og da snur han seg. Det er uakseptabelt. Og de stoppet kampen. De snakket med den supportergruppa som sto der. Men de har ikke funnet ut av det. Og nå har NFF lagt den død. Fordi de har ikke kommet noe videre. Det legger de død. Det er ikke noe annet de kan gjøre. Stabæk er ikke det utviklede stadion. Du kan ikke finne med kameraer og sånt. De har sjekket mikrofoner. De har sjekket alt som er rundt. Det er ingen som har hørt det bli sagt. Men Sven Bangomo? Nei. 100% hvis han har hørt det. Du tar ikke feil av det. Ikke bare det, men han virker som... Du tar ikke feil av det. Jeg har hørt det selv fra min egen hjemmebane. I en annen elitserieklubb. Og jeg synes det er... Jeg vil bare skryte av Bryce. Det er synssykt bra gjort. Fordi han tok det der og da. Som en mann. Han løp ikke opp og slo noen eller noe som helst. Han bare sa rett ut. Det er uakseptabelt. Vi må løse det her nå. Ja. Vi må finne ut av det der. Jeg har selv spilt, jeg spilte fra når jeg begynte å spille i Eliteserien, faktisk de første 2-3 årene mine i Eliteserien. Det var en gammel mann på Marienlyst. Når jeg spilte venstrekant. Han pleide å stå liksom, samtidig som han sa sånn, jeg skjønte han er gammel, han forstår ikke hva han sier. Han mente det på en måte på en positiv måte, men du vet noen, de forstår ikke. Men i Bryce's tilfelle, det kan ikke være noe positivt. Du skal stå innkast, du er fra bortelaget. Men det her er på min hjemmebane, på Marienlyst. Det står en gammel mann der, hver gang ballen er på den andre siden. Gi ballen til negeren! Gi ballen til negeren! Hva faen? Pleide han å stå og skrike. Gi ballen til negeren! Han pleide å se opp på tribunen, sa han, ja, de må gi deg ballen! Skrek han sånn her. Du så på han også? Ja. Så han sto og skrek sånn, skjønner du mener? Han skjønte ikke at det var et stygt ord. Nei, han skjønte. Var det ingen på tribunen som sa, hei du må bruke et ord? Alle satt, og den tiden vi pleide å ha masse mennesker på kamp. Han sto opp og skrek det. Ingen sa noe, men du hørte noen drev og liksom lo sånn, ha, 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 ha. Fikk du ballen? Ja, jeg selvfølgelig. Den tiden ballen kom hele tiden. Vi hadde ikke noen andre driblere på laget, så ballen måtte komme. Det var bare et spørsmål. Det er det som er fokus. Man fikk ballen. Hva skal man gjøre? Du kan ikke... Hey, men det er nice at man tar opp kampen da. Det er greit, ja. men det jeg ikke forstår er hvorfor folk blir sånn overrasket. Det er det som er mitt problem. Ikke om det blir sagt eller ikke. Jeg vet at det blir sagt. Jeg vet det har blitt sagt i serien over 10 år. Så lenge jeg har vært på banen der, jeg har hørt det. Det er ingen som blir overrasket. Det blir jo overrasket, fordi i studio så sier man, ja, det er veldig overraskende at det... Sa de det? Ja. Overraskende. Jeg tenkte, overraskende. Som om det ikke skjer. Det skjer ikke i Norge. Det skjer jo hele tiden. Ja, men det er liksom, det er den holdningen man har her i Norge. Nei, men det der er jo, herregud, det der skjer i Italia og Spania og sånn. Ikke norske elitserier. Ikke her, liksom. Vi er her i Norge, vi er for ordentlige til sånne ting. Det er det ikke, beklager. Til og med, jeg så en sånn video av Bakenga, som hadde tatt med telefonen sin til politi, fordi han hadde fått sånne syke meldinger etter men, han hadde ja, men spilt kampen. Det her er ikke bare Bakenga. Det skjer med mange, men ja. Jeg sier bare Bakenga, liksom, han lagde en sånn, jeg så en video av at han gikk til politiet om rasisme, om at liksom, det tikket inn meldinger hvor han bare, folk hadde kalt han ape, og du er svart. Det er helt normalt. Det er greit. Det er ikke overraskende, men jeg mener sånn, du ser en video, og det skjer. Men du vet, det skjer hele tiden. Jeg fikk det hele tiden, jeg hadde Facebook også. Hele tiden. Men ja, men før, du vet, når du spilte, da var det liksom, da var det... Det var da de startet den. Ja, det var da, men det ble ikke slått så hardt ned på, som nå. Nå har de lagt lista, den motkampen. Nei, nå da på grunn av hva som de har sagt, som har skjedd i utlandet og sånn. Men de har kranglet mye da. Den tiden, min tid,
Det var da de startet det mot-mot-greiene. Ja, det gjorde de. Men du fikk ikke noe straff. Du fikk sånn, hei, slutt med det. Vi sto med plakater. Men nå, nå får du, du får bot. Du får bot, eller du, får, du, du blir anmeldt. Du kan få fengsel for det. Ja, nå, det er bra. Ja, men vi hadde kampanjer. Vi har kommet videre, det har vi. Men den tiden vi hadde kampanjer og sånn. Norsk fotball, hele, støtt imot rasisme og hele den pakka der. Jeg har sett andre. Jeg har sett andre. Har det kommet til at det er bøter og fengselsstraff på det? Nå de har funnet ut av det. Rasisme er rasisme. Nå har de funnet ut av det. Ja, det visste jeg ikke. Det må, nei, jeg vet ikke. Det er nå de har kommet med de, med de. Du får bot, gjør du ikke det? Er det nå de plutselig oppdaget at det her? Det finnes folk som er svarte også, eller hva? Er det nå? De visste ikke det før. Men det er ikke det at det finnes svarte. Det. Vi snakker om at her står det, paragraf 135a. Den som forsettlig eller grovt uaktsomt offentlig setter frem en diskriminerende eller hatefull ytring, straffes med bøter eller fengsel inntil 3 år. Den loven har vært der. Ja. Hva er grunnen til at det er, det skjer ikke noe fortsatt? Fordi nå har de satt standarden for hva som er grov rasisme. Å kalle noen en jævla svarting, sånn som de gjorde med Bryce nå, det er faktisk grov rasisme. Så før det var ikke. Når de kalte meg det, det var ikke. Det er ut av kampen. Det handler ikke om deg. Det handler om... Det, handler om det er ikke liksom, noe handler om deg, ikke ni. Du hva skjer? Jeg forteller fra 10 år tilbake i Eliteserien. Ja, det har skjedd 10 år tilbake i Eliteserien. Og det skjer fortsatt nå i dag. Ja. Også, hva er det de liksom mener at de gjør annerledes i dag? Det er som ikke de ikke gjorde før. De forstår verden på en annen måte i dag, tror jeg. Det er som du sier, han eldre mannen stod opp til det. Han visste ikke, fordi... Ja, skjønner ja, ja. Skjønner du? Det er det jeg kommer til. Det er ikke noe hva si handler om deg, eller handler om men uansett, meg. Men uansett, jeg har sett mange fotballspillere. Hva tror du du også blir sett på som samme? Du er samme kategori som meg. Hva tror du er norsk? Nej, jag har inte sagt att det är norsk. Okay, jag vill säga si att det finns flera fotbollsspelare. Jag har sett många mobiler från afrikanska och andra nationaliteter som har fått hetsande meddelanden på sociala medier eller direkt på mejling. Och men jag har många av de som inte har många av de som inte har aldrig hört om någon som har blivit fängslad för det här. Inte fängslad, det vill jag inte säga si att kanske det är det loven är. Det så det kommer. Vänta och se. Ja, ja, men den här har varit här hela tiden. Vad med Bernt Hulsker? Han var så lite dum i fylla. Ja, men det var och klart att slänga fram såna grejer. Var inte det mot nej, en dörrvakt. Ett land. Nej, ja, dame. Var inte det en dame? Sånt, eller var det han andra? Han där skalla dag. Det var Bernt Hulsker. Det är i alla fall jag vill inte säga si något fel Bernt Hulsker, jag beklagar hvis jag säger si något fel. Det var han, det är inte något fel. Men han blev dömd för rasism. Och han miste jobben och sånt. 18 dagers betinget fengsel for hatefulle ytringer. Men jeg skal ikke forsvare Bernt Hulsker. Men jeg tror han var dritings. Ja, han er ikke en person som gjør sånne ting, tror jeg. Men jeg tror han var det er ikke noen unnskyldning, men jeg tror han var dritings. Og han tok en syk støy. Det er noen som ser på de greiene der som en spøk, og de har kanskje ikke forstått at verden har kommet til et punkt der det er sånne ting er ikke en spøk lenger. Men en ting er Bernt Hulsker, ja, møtte han. En ting jeg lurer på da. Som han er ikke. En ting jeg lurer på. Det er at det er veldig mange unge som lytter til podcasten vår eller ser på YouTube, TikTok, hva som helst. Og det jeg lurer på er jeg har selv at jeg har vært juniorlagstrener og jeg har to afrikanske spillere, hvor den ene kaller den andre N-ordet. Mm. Og fortsetter. Så jeg prøvde å si at du kan ikke bruke det ordet du heller. Mm. Fordi hvis du gjør det, det er noen som misforstår og tror at det er ok å bruke. Ja. Og det er det jeg lurer på. Når skal vi komme til et sted hvor liksom, det er ikke greit for noen å bruke det egentlig? Fordi så dum verden er i dag. Hvis du bruker det til Kini da, Keita. Det er ikke bare det greiene der er. Ok, jeg er afrikaner selv. Skjønner du? Men er det greit å si det til en annen afrikaner? Nei, jeg mener at det er ikke greit å si det til en annen heller. Fordi ved å si det til en annen, det er som om du viser at liksom, det er som la oss si, du lar ordet eksistere også. Ja, jeg går med datteren min da. Mm. Men ordet eksisterer. På leke, ja, men hvis ingen bruker det, så blir det borte. På lekeplassen. Og så jeg driver og kaller henne det. De andre barna som er der og leker med henne, de også skal begynne å kalle henne. De kaller henne det navnet. Liksom, skjønner du? Så det, og det er vi som driver og kjemper om at noen ikke skal snakke sånn til oss, og så videre, og så videre. Men vi sitter og snakker sånn til hverandre. Men når man er ung og dum, det vil jeg si ikke at det er mange år. Det er folk som er voksne. Ung, det er, du er da har du unnskyld på en annen 4-5. Måte. Da må du opplæres. Ikke, ja, da, ungdomsskolen også, du må opplæres. Du må få beskjed om at hei, det er ikke greit. Ja, du må få det gjentatte ganger. Det er ikke bare liksom, det. Det er ikke bare ungdomsskolen. Og, bro, alle de greiene her, sånn rasisme og sånn her,
Det starter hjemme, bro. Fordi etter du har fått barn, du forstår at hei, det barnet her, den her snakker på den måten jeg snakker på. Den her snakker, eller prøver å gjøre ting som ser meg gjøre, eller og så videre, skjønner du hva jeg mener? Så det vil si, de tingene der, de læres hjemme. Det ingen som har født rasister eller noen ting, de læres hjemme. Så det foreldrene som hjemme som problemet. Jeg har sagt det der hele tiden, fra de begynte med det motgreiene, ja, vi skal jobbe mot unge og barn i skole. Jeg sa, glem det. Fotball alltid, fotball, jeg har skjønt en ting med fotball, at det fotball gjenspeiler alltid det samfunnet som den liksom i. Skjønner du hva jeg mener? Strømskotse gjenspeiler byen Drammen. Når du går på strømskotsekamp, du kan se mye om hvordan folk i Drammen, hvordan mennesker oppfører seg, hva mennesker tenker på, hva de sier, hva de ikke sier, og så videre. Det kan du høre når du på en fotballkamp i Drammen. Så fotballklubbene gjenspeiler den byen de i. Så problemet ikke at det, når folk, en har kommet inn på stadion og skriker neger eller hva enn det det allerede for sent. Det ikke, du kan ikke ta han på stadion og begynne å si til han, nei, sånn og sånn og sånn. Du må ta det hjemme. Det foreldrene, lokalmiljøene, liksom samfunnet, liksom barna leker i, og så videre, og så videre. Det der problemet ligger. Du kan ikke komme til fotballkamp på fotballkamp. Det blir sett, liksom, vi hører om det på fotballkamp, vi leser om det, nyheten og sånn. Det fordi det på fotballkamp. Alle sitter, det mange som interessert i å se på fotballkamper. Men mest sannsynlig, de som kommer til stadion og sier det, de sier det 1000 ganger når du går ut av den stadion et annet sted. Det der problemet ligger, at de kommer inn på stadion og sier det en gang. For meg, sånn som jeg ser på det. Det allerede for sent. Hvordan skal vi få bukt på problemet? Hvordan skal vi fjerne det? For å fjerne problemet, jeg har sagt det hele tiden. Og jeg sa det til Lise Klavenes når vi var på NRK studio under EM. Jeg sa det til henne da. Hun bare, ja, det høres smart ut. Hva sa du? Jeg tar kontakt med deg etter. Og hva har hun tatt kontakt? Vi hørte ingenting. Hva er det du sa at du burde gjøre? Jeg sa til henne, hør. Det der motgreiene deres, og at folk står før kamper og holder mot rasisme og ditt. De kampanjene deres som dere bruker mye penger på. Bare piss. Det bare tull. Det dere må heller begynne med da. Da må dere begynne å gjøre sånn samarbeid med kanskje klubbene. Så klubbene når ut til lokalsamfunnet sine og jobber imot lokalsamfunnet sine med barna der sammen med foreldrene. Aktiviteter som sånn foreldre og barn involvert, og da de får begynne å jobbe med foreldre og så videre. Fordi barna plukker opp de tingene her fra et sted. Kini hadde et sykt forslag i sted. Hva da? Han sa vi stiller alle foreldrene på rekke, skyter en. Han bare neste så sier det, vi skyter dem også. Jeg likte det litt, jeg. Til å være lærer, Kini, så kommer det noen syke forslag. Problemet, ja, syk, problemet. Gjorde jeg det, hva kom det nå, eller? problemet med det der rasisme-greiene, det ikke når ungen har kommet, eller han voksne mann på 40-50 år, eller på supporteren kommer og står på stadion og skriker ut 2-3 ganger. Det ikke der problemet løses. Problemet løses med foreldrene. Fordi hvis det en generasjon der det en 50 år gammel mann som står og skriker det, hans generasjon, det var greit å si det. Vet du hva? Vi må bare begynne å tenke på neste generasjon. Og neste generasjon, de vant med å ha Ahmed som venn, og Mohammed som venn, og Elias, og alt blandet liksom. De allerede blandet. Så hvis det noen av dem som sporer over til det, det vil si foreldrene har vært involvert her og påvirket ungen til å begynne å tenke den retningen. Fordi når de vokser opp nå, alle miljø, de fleste miljøene nå, skolen, klassekammerater, fotballlag, dem blandet. Det tyrkere, arabere, Afrika, alle blandet. Så hvor det den rasismen kommer fra? Den kommer ikke fra barna. Det ikke barna som kommer på stadion og står og skriker neger eller sånt. Det ikke der det kommer fra. Det kommer fra foreldrene. Han har hørt det av faren sin hjemme, eller moren, eller bestemoren, eller bestefaren. Et eller annet sted i familien har han hørt det fra. Det der problemet ligger. Så hvis du vil jobbe med problemet, gå og jobbe med problemet der den ligger. Ikke faktisk når du sier det, men vi har kommet dit at vi, du vet, når noe viktig nok, hvis du mener noe viktig nok, du gjør noe med det. Det fortsatt ikke. Men hvis du mener at det ikke viktig nok, sånn som man tenker på det her nå, ja, vi prater om det, men det ikke viktig nok. Det jeg, hvordan jeg ser på det at det her hvis noe viktig nok, det skjer noe. Det viktig, men det ikke viktig nok. Riktig. Det her sånn over, i Norge, vi jobber mot det overfladisk. Riktig. For hvis du går i andre land, straffen for å bli tatt for noe sånt mye verre enn det den i Norge. Ikke, men i Norge, vi har en holdning om Norge, at Norge alt blir henlagt, jo. Vi har en holdning om at det
det er ikke så ille her. Vi er ikke så ille. Vi er ikke så rasistiske her så som det er i andre land. Men det er ikke om, sånn det er. Fordi tenk om de hadde håndtert rasisme sånn som de håndterte korona. Klarte å stenge ned hele landet på to uker. Ja, det kan ikke gjøre sånn. Nei, men la meg gi et eksempel. Ja, det er et samfunnsproblem, men jeg mener bare at så effektivt de jobbet med korona, fordi de mente at det var viktig nok. Hvis det her hadde vært viktig nok, det hadde blitt tatt hånd om mye fortere, og mye... Det her er ikke noe som du bare... Det er ikke korona, bro. Han. Nei, men det er ikke det jeg snakker om. Når noe er viktig nok, hvis du tar korona som et eksempel, så ser du at, hei, det kommer til og med egne lover og regler for hvordan de tenker, vet du hva, nå er det noe som vi skal håndtere, fordi vi mener at det er viktig nok. Der kommer det med en gang. Men hvis du ser, hadde det vært det samme her, du kan ta masse annet også. Du kan se på, for eksempel nå da, i dette tilfellet her, du kan se på nyheter nå, og du kan se på sånn som, det var krig i Ukraina mellom Russland og Russland, og så tar du i det som skjer i Palestina, ja, og der fikk vi et lite spørsmål på den også. Kan vi ta det nå med en gang? Jo, vi kan ta det nå med en gang. Kan du lese? Du har det på mobilen, har du ikke det? Jo. Jeg kan se, til du finner frem, så det som at vi har fått inn et lite spørsmål, og det er relatert til at under invasjonen, eller nå også, at du kan ta med deg ukrainsk flagg på hvilken som helst stadion, og støtte i Ukraina. Men hvis du tar med deg et palestinsk flagg, så blir du stoppet. Ja. Og ditt spørsmål er som følger, Kenny. Det var en person som skulle ta med et palestinsk flagg på kamp, og han ble nektet å ha med det av Norges fotballforbund, fordi du ikke skulle... Politisk. Ja, du skulle ikke vise noe politisk i forhold til... Men han ville ha med flagget for å vise sympati med offrene i Palestina, men han fikk ikke lov til å ha med flagg inn på stadion. Men... For en liten stund tilbake, når det var det som skjedde med Ukraina, tok spillerne armbånd, og da var det ikke noe politisk... Det var armbånd, de hadde flagg når de tok lagbildet. Ja, de hadde... Hvorfor skal de utestenge Russland fra å konkurrere? Ja. Sport? Ja. Ski og fotball og Champions League. Tenk, hvis du var en spiller som spilte i Russland, så skulle du ikke få lov til å spille på det norske landslaget. Og... alle skulle gå ut og ta avstand fra Russland. Ja. Men det som skjer nå... Men Israel nå skal spille kvalikkamp for EM. De kan spille. Ikke bare kvalikkamp. Ståle Solbakken gikk ut og sa bare sportmessig så støtter jeg Israel. Jo, hvorfor det? Det kan du. Støtter du dem? Hvordan i helvete? Jo, fordi han prøvde å si at... Nei, for det er større sjanse for at Norge kommer til EM. Han kan ikke det heller. Nei, hvorfor tok han ikke med Nordmann da? Ja. Hvorfor fikk ikke han være det med... Det er forskjellsbehandling til... Forskjellsbehandling? Det er ikke noe... Det der er diskriminering. Det er ikke... Ja, det er verre enn forskjellsbehandling. Ja, fordi er, du kan ikke dra... Det er... Du er... hva kalles det ena? Du er... Partisk? Partisk, og hva heter det andre ordet ena? Jeg glemmer det. Ja, ok, men hvertfall... Hele poenget her... Altså, hvis han fyren som tok med flagg på kamp skal... garantere deg 100% om det flagget der hadde vært fra Ukraina, så kunne den tatt med det. Ikke noe imot Ukraina. Jeg skjønner at det også er kjipt. Ikke noe det også er kjipt. Alle som er i krig, hvis du først velger at fotballen skal drive og flagge og sånn her for alle som er i flyg, da må du flagge for alle som er i krig. Lise Klavene som går ut og kjemper, men de har jo ikke kvinnerettigheter sånn som vi har her, så det er det jeg kjemper for over i Qatar og så videre, for at de også skal følge de samme kvinnerettighetene som vi har her. Hvorfor skal du være... Hvorfor skal du liksom si det og klage på det? Og så, her er det en krig. Dere stenger ut en spiller, for han velger å spille i det landet som velger å invadere et annet land. Men på den andre siden, så er det akkurat den samme krigen, og sånn som de dør borti Palestina, bror. Ja, ja. Uskyldige. Uskyldige. Det er ikke krig engang. Nei, det er ikke krig. Hva heter det sånn? Nesten sånn massemord. Folkemord. Folkemord. Ja, det er ikke krig. De dør ikke. De dør ikke i samme tempo som ukrainerne engang. Hvor er støttepakkene? Hvor er de krisemøtene? Krisemøtene? Det er bare FN. Det ser ut som det er bare FN, han som er leder av FN, som tør å prate. Verden er sykeste. Nei, men jeg leste til og med et sted at de har kuttet vann, strøm
og bensin, de har ikke bensin engang. Ja, olje og sånt. Til sykehus. Bare hør. Verden er det sykeste. Hvis vi i verden ikke ville at noen skulle være sultne, ingen har vært å være sultne. Hvis vi hadde i verden ville at ingen skulle ha det vondt, ingen hadde hatt det vondt. Men, skjønner du? Men Stian, hvis vi ikke ville at det skulle være noe krig, da hadde det ikke vært noe krig. Men, Stian, men det er ikke økonomisk vinning, så de gir faen i hele greiene. Det er det som er sykt med verden. Men selv om jeg ikke gir deg mat, jeg gir deg ikke klær, jeg gir deg ikke sko, jeg trenger ikke å drepe deg. Hvis de ville, de ville sånn som Donald Trump sier, hvis jeg hadde vært president, jeg hadde stoppet Ukraina-krigen på 24 timer. Det tror jeg, han har sett Ukraina hør. Og tenk på det her, det er en stor krig mot Russland. Hvis Israel, Palestina, hvis de ville stoppet den, da hadde de stoppet den på 5 timer. Men det her er litt det samme som, det her er litt det samme som rasismen, hvis du tenker sånn sett da. Fordi, hvis du gjør noe det med det. Fordi, det her er rasismen. Ja, men jeg mener, det er religionsrasismen, det her bare. Fordi, det er ikke hudfarge, det er religionsrasismen. Ja, men jeg mener de her er muslimer, det her er ja, men noe annet. Jeg mener sånn i forhold til, du vet, en ting er at, litt sånn som med rasisme på altså, vi vet det skjer. Alle vet at det skjer i Israel og Palestina. Så går vi og spiser på restaurant. Det er ingen som skriver, altså det er veldig lite skriverier om det. Altså, de, nyhetene skriver ikke noe. De, så hvor er, også, hvor er bakgrunnsbildene og, ja, og, av palestinske flagget? Ja. Hvor er influenserne som, ja, her, som sitter på sofaen og sier jeg er så lei meg i dag, jeg har lest det, det er så forferdelig, og men barna ser, blir drept. Men vi ser jo på at det skjer, og det er sånn, man lurer også på, sånn, hei, hvor er det liksom, det, når det skjedde med Ukraina, det er liksom, det var så mye ting da, og det var så mye overalt. Du må forstå en ting, Kenny, som jeg har forstått, hvordan verden fungerer. Noen mennesker det er greit at de dør, noen mennesker det er ikke greit. Skjønner du? Men hvem er det faen som skal bestemme, hvem som skal... Det er de som styrer oss. Og det som er at det er de som sitter med makta, de som bestemmer hvilken retning pengene skal gå, og pengene skal tas imot. Det er de som bestemmer det der. For dem, palestinske liv er ikke verdt like mye som Ukraina. Ved å støtte Ukraina, da står de opp mot Putin. Så for dem, det er verdt noe helt annet enn å gå og hva vinner du ved å stoppe Palestina-krigen? Det er det han sier. Hva vinner... De må vinne de noe på det. De største landene i verden, hva vinner de ved å stoppe krigen? De må vinne noe på det. Hva vinner de på det? De må vinne noe på det. Hvis det er noe, nok å vinne, så blander de seg. Men det er ikke nok å vinne for dem å gå og stoppe Israel mot Palestina. For det andre, jødene er de som styrer noe av de største bankene i verden. Så de sitter nå og... Nå går vi videre, fordi nå blir det... Skjønner du? Jeg vil ikke at vi skal gå inn på... Fordi jeg kan ikke så mye om det her. Ja, men det er jeg vil bare si, du må stille noen spørsmål rundt jeg stiller spørsmål til hva som skjer. Hvorfor er det ingen som stopper det greiene her? Hvorfor får de ikke hjelp? Hvor er nyhetene rundt? Mitt spørsmål er, vi er i Norge, så jeg forholder meg til hva som skjer i Norge. Ikke si noe sykt. Jeg skal ikke si noe sykt. Men Støre, du går ut og sier... Han hater Støre, han der. Ikke, jeg hater han ikke, eller... Han har ingenting med meg å gjøre. Bortsett fra at han skatt og moms og hele den pakka. Han knuller oss alle. Så hvis jeg skal hate han, alle vi burde hate han sammen. Men hva er grunnen til at når det er Ukraina, da skal du gå ned dit på besøk og besøke presidenten der? Hva er forholdene? Hva er det dere trenger? Trenger dere penger for mat og sånn? Og hvor er de som melder seg frivillig for å gå og kjempe mot... Mot Israel. Hvor er støttepakkene? Det er det jeg lurer på. Hvor er støttepakkene? Hvor er redningsaksjonene? Og hvor er våpenhvilekravene? De første forhandlingene, sånn som jeg har lest da, på VG. Egypt skulle tillate 20 lastebiler inn med mat og bror. 20 lastebiler. Og de sa de økte til 100. 100 til 2 millioner mennesker. Det er ikke... Er det så mange mennesker der? Ja. Det er sjukt. Bror, det er allerede mennesker som er flyktninger i sitt eget land. Mm. Og de blir bomba i flyktningsleir. Ikke bare det, de har ikke noen sted å stikke. Ja, det er ingen sted å stikke. Det er ingen sted å rømme. Det er ingen... De er allerede rømt. Alle veiene er blokket. Bror, de er allerede rømt. Til dit. De har allerede rømt. Du bomber dem der de har rømt. Ikke bare det da, men... Bror, det er Israel. Det er fengsel. Enkelt og greit. Det er et stort fengsel, når det er de går inn i fengselet og bare renser det de kan rense. Og det er, for å få kontroll på fengselet. Det er helt sykt at jeg skal si det her, fordi jeg synes det er, egentlig vi burde ikke snakke om noe fotball etter det her. Fordi,
Det gir ikke noe mening egentlig. Fotball oppi der, det gir ikke noe mening. Bare, men, for, kan jeg... men vi må avslutte podcasten også. Ja, men du, kan jeg bare ta, si en ting kan da? Kan du ta siste, og ja. Så må vi gå til... Det er helt sykt. Jeg beklager. Jeg beklager at jeg må si for beklager først alle som lytter. Jeg beklager at jeg skal si at vi må gå videre til Tromsø til Strømskotse, fordi det gir ingen mening å si det, men vi må faktisk gjøre det. Ja, det som er sykt er faktisk at... Du vet, hvis du er på litt sånne sosiale medier og sånt, Snap eller Instagram eller sånne ting, og så ser du på noen videoer som folk legger ut i Oslo, det er sånn 10.000 mennesker som demonstrerer for Palestina. Ikke en jævla sak som er lagt ut om noe som helst. Da står det at Haaland har vondt i beinet. Ja, det står at Haaland vrikket foten, og det er greit, det kan godt stå at Haaland har vrikket foten. Men liksom, alt det andre der, hei, kalorier uten sukker, uten kalorier, det er det som, plussak. Det må skjønne. Det står ingenting om Palestina og demonstrasjon som skjer i Norge. 10.000 mennesker kommer til Oslo og liksom går i tog og demonstrerer mot det som skjer. Null sak. I dag, VG, null sak. Skriver en sånn kronikk, der de liksom, ja, vi legger ut disse sterke bildene fra Palestina og sånn, fordi vi vil ikke være partiske, bla, bla, bla. Det gjør du etter... Krigen startet 7. oktober. Du kommer nå. Ukraine-krigen. Drammen-siden. Har du vært på Drammen-siden og sett noen palestinere der? Har du lagt merke til det? Det er så lite at det er helt... Det er. De er så overfladiske. Alt er overfladisk. Folk det er som om det ikke skjer. Folk skaper diskriminerer her. Om det er både aviser, eller politikere, eller influensere, eller hva det er. Folk skaper diskriminerer her. Vet du hvordan jeg fikk med meg at det var de krig der? De kan si at vi... Det er bedre de sier, hei, vet du hva? Krigen skjer der. Vi gir fullstendig faen. Vi vil ikke støtte det. Det vi liker å støtte er Ukraina. Men hvis en annen kommer og sier, jeg støtter Palestina, eller jeg støtter Israel, eller... Hvordan kan du stå opp og si til den personen da, å herregud, det er feil av deg å støtte det der, og bla bla bla. Hvordan da? Det er det jeg lurer på. Hvordan kan Norge i det hele tatt, nå, sånn som det er nå, stå opp og si til en annen person, hvordan kan du gå til Qatar og si til dem, dere har de og de lovene som forker kvinnediskriminering og bla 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 bla. Vi er ikke enige i det. Dere må forandre på det hvis vi skal støtte dere i VM eller hva enn det måtte være. Hvordan skal du gå og snakke i en sånn sak etterpå? Ikke bare det, men hvis du tenker på Norge da, i den saken der. Når Norge åpnet opp for flyktninger fra Ukraina, så hadde de fortsatt flyktninger fra andre land. Vet du hva de sa til flyktninger til Ukraina? Dere kan komme hit, dere skal få gratis sånn buss. Ikke snakke om buss. Gratis? Til Ukraina? Hvis du var ukrainsk flyktning? Alle bydeler, de fleste bydeler i Oslo får tildelt så og så mange ukrainere. Så og så mange ukrainere må hver eneste bydel huse. I stedet for å putte dem på hotell og så videre. Bror, det er så og så mange leiligheter. De kommer ikke innom... De putter dem i luksusleiligheter. Det koster norske staten flere millioner hver måned. Ukrainske flyktninger. Når du kommer som flyktning, så må du innom flyktningsmottak. Du må innom Tanum flyktningshotell, hva enn det heter. Ja. Ukrainere dro ikke dit. De ble rett puttet inn i samfunnet. Sånn, men bror, det er ikke det som er... VIP liksom? Det som er... Ukrainere... Men det er ikke det... Det skulle vært sånn for alle. Fordi ukrainere, de... Ja, men det er det vi snakker om her. Det er ikke likt. Hvorfor er det ikke sånn for palestinere? Ja, men det er det vi snakker om. Ting er ikke likt. Hvorfor er det ikke sånn for palestinere? Og vi snakker om rasisme i fotball. Vet du hvorfor det er... Ting er ikke likt for alle. Det er ikke palestinere og sånn. De skal ikke komme. Men jeg beklager å si det. Vi sitter ikke på samme bord. Vi har en annen religion der. Jeg beklager å si det. Men vi må videre. Fordi... Godse, det er ikke mening å si det her, men Godse har 3 seire på rad nå. Og Tromsø, de har sykt mange sjanser. Men det er bortkastet å snakke om det her egentlig, fordi vi snakket om noe som var veldig viktig. Men vi kan ta med noe som er viktig for oss da. Krasniqi. Han spiller kamper for Godse i siste tiden. Og Godse vinner kamper. Selvfølgelig. Den Tromsø-kampen der, det var en stillingskrig mellom han og han der Oppsal. De to midtbanene. Midtbanegeneralene, hvem som, fordi jeg så på den kampen, og hvis du går tilbake og ser kampen, fra minutt 68 til 73, akkurat i de minuttene der, så ser du hvorfor jeg har sagt det jeg har sagt om Krasniqi i forhold til den posisjonen han spiller i. Du skal ta alle speidere der ute, fra minutt 68 til 73. Høydepunktene hans. Nei, ikke høydepunkten hans, men det var i de minuttene av kampen han liksom var på sitt aller beste. Og det når du har vært skadet så lenge som han har vært skadet sånn. Hvis det er 5 minutter? Ja, det er 5 minutter. Men tenk du, de vant. Men i det øyeblikket der du ser det beste av hva en spiller kan. Du kan se en spiller i løpet av 90 minutter. I løpet av 90 minutter. Ja, du ser sånne øyeblikk. Jeg skjønner, det er en ball, eller det er en ball, det er 11...
liksom, ja, sånn, ja, ja, skjønner du? Ja, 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 ja. Men akkurat i de minuttene der, da du ser hvorfor jeg har pratet sånn som jeg har pratet om, ja, okay, okay. om han der, skjønner ja, du? Ja. Og han Oppsal, du ser han gjør det i lengre perioder av kampen enn det Krasniqi gjør, men Oppsal har jo selvfølgelig spilt flere kamper i Eliteserien. Han har liksom... Han har en bedre slitt, sesong også. Ja, han har ikke slitt... Ja. Han spiller på et bedre lag med bedre spillere og har ikke slitt med noen skade. Skjønner du hva jeg mener? Mm. Men der du ser potensialet fra minut 68 til 73. Hva, han gjorde ikke noe spesielt. Du bare det var så, ikke noe spesielt, men da du ser... Du vet som sekser, du spiller som sekser. Skjønner du hva jeg mener? Laget ditt er en periode der liksom ting er tøft og så videre. Og så du tar tak i banen, du spiller opp i mellom. Får den igjen, spiller ut på kant, går ut på siden, henter igjen ballen, vender spillet. Bare ved å gjøre de små tingene som han gjorde i de minuttene der. Du vet, et lag, etter du får vending 2-3 ganger på den planen, og alle de vendingene automatisk, det vil si de andre laget faller. Ja. Skjønner du? Og når laget ditt får puste, du gir laget ditt pusterom. Oksygen. Ja, oksygen. Du gir dem oksygen, rett og slett. I stedet for å drive om og forsvare seg og takle og sånn, og så klarerer de, og så kommer en ny bølge, og så, skjønner du? Rett og slett, Krasniqi, han sørget for at godset ikke fikk melkesyre. Riktig. Skjønte du? Og det det der jeg mener med han der Elias Hagen. Elias Hagen, ja, alle de kampene. Ja. Ja. Okay. Okay. Noen ting av det der, skjønner du? Det er derfor jeg sier, han er god, men hvor god er han? Nå, du spiller ikke på Bodø/Glimt lenger, der det meste blir gjort for deg. Ting er litt gratis. Nå må du faktisk vise frem hva du er god for. Og hvis godset fortsetter sånn, så... De kan jo få en respektabel avslutning på sesongen. Ja, hvis de fortsetter sånn neste år, jeg bare håper de henter inn to kanter, skjønner jeg mener, to kanter, en ordentlig spiss, og så en midtbanespiller. Hva som ikke er sikker av? Alle de bak der skal ingen se der. Vilsvik er der. Valsvik, Vilsvik. Tomaso har hentet dem også. Keeperen er sikker av? Ja, Viljar. Viljar, så alt bak der er jo det, de må prøve, det samme. De må prøve å forlenge med han Melkersen. Melkersen? Han må de prøve å få... Han spiser den? Ja. Nei. Krasniqi skadefri. Du har skrytt han, nå kan du ikke... Jeg har skrytt han, men det er ikke så spiller... Dere må forstå, jeg kan skryte han spiller. Jeg kan synes du er god. Men jeg sier ikke at du er uerstattelig. Nei, det er han ikke. Men du må se også, hva er det godset kan tilby for en spiller som de må klare å lokke også? Spilletid, kompis. Spilletid. Og det er mange spillere som er gode, som trenger spilletid. Ja, ok, men si som Illich da. Han kostet jo mange millioner. Hvorfor det? Det er bare Vålerenga som går og gjør noe så dumt. Du går og henter, Illich. Jeg sverger, bror. Det er en spiller i Obos. I Oslo, du kan i hvert fall finne 5-10 stykker av han. Spiss som spiss. Han Illich. Jeg har en del lyttespørsmål til dere, så jeg vil bare få ferdig kampen egentlig. Ålesund-Sandefjord. Ålesund taper 3-0. Sandefjord dunker Vålerenga ned på direkte nedrykk. Stabæk på Kvalik. Vålerenga blir der. Ja, der må jeg bare si at, vet du hva? Ålesund er det eneste laget, tror jeg, som ikke, jeg tror Sandefjord ikke har sluppet inn mål 2 eller 3 kamper gjennom hele sesongen i år. Det her er en av dem. Det bare sier shit. Dette er gratis lag å score mål mot. Sandefjord holder aldri nullen. Du klarer ikke å score mål. Det er god natt. Brølla, Ålesund, hva er det, mann? Hvorfor plager du dem? De skal gå ned til Obos. Hvorfor snakker du til dem? La dem gå ned. I hvert fall, spill kamp nå, skår litt mål. Liksom, her, det er du som sa du vil gå til byen dem, så det er så fint der. Jeg elsker Ålesund. Ja, ja, gå. Du, jeg elsker gå, deg. Ja, gå. På uka Seppel, da. Du har jo sagt noe allerede. Hva du sa jo også? Nei, uka Seppel er ikke... Uka Seppel må være det som skjer med Bryce, med han supporteren på Nadru. Er du enig der, Keita? Ja. Ukas sy. Det må være, ukas sy, det må være... Hvor det setter? Faktisk har jeg kunnet fått den, men det må være KFUM som rykker opp til Eliteserien. Nei, det må være Sandefjord fotball. Sandefjord fotball? Som faktisk tar poeng når de trenger poeng. Ja, faktisk. Men det er Ålesund de møter da. Og så? Det er gratis poeng. Det er andre lag som er slitig med å ta poeng mot Ålesund. Og så er det landslagsuttak... Eller, du sa KFM rykker opp. Ja. De hadde en seier på de første 8 kampene. Og nå er de klare for litt. Ikke bare det. Det er sinnssykt. Men ikke bare det. Med en gammel Vålerenga-trener. Med det budsjettet de har. Med det budsjettet de har, og
bare fasiliteten deres. De har ikke stadion. De kunne ikke, ja, de har stadion da, men de kunne ikke spille. De får ikke spille på den. Ja, hele Ekeberg og spille fotball på, jo. Du har 10.000 gressbaner og kunstner. Hva er det som snakker om fasiliteter? De har en av de beste fasilitetene i hele Norge. De kunne ikke spille. De har 100 baner. 100 baner uten lys. De kunne ikke spille siste kampen. De spiller på dagen uansett. Hæ? Nei, de kunne ikke spille siste kampen opp. De måtte bort til, ja, Vålerenga sin hjemmebane for å spille kampen sin og rykke opp. Jeg har snakket med Vålerenga, jeg snakket med KFM. De bytter stadion neste år. Det går bra. Vålerenga skal ned, og KFA skal være oppe. Så. Bedre. Tid og krefter spart for begge klubber. Bedre KFM. Det er landslagsuttak i morgen. Vi spiller inn opp mandag. Det er landslagsuttak på tirsdag. Hvem kommer med? Er det noen endringer på landslagsuttaket i forhold til hva det har vært? Ser vi noen nye inn? Det blir vel ikke noen store endringer der. De må bare kjøre det samme som de har gjort nå. De har jo startet et prosjekt, og prosjektet er jo rute. Så vi får bare vente og se til slutten av prosjektet, hvor prosjektet ender. Ok, du lever jo ikke når prosjektet er ferdig. Du lever jo ikke når prosjektet er ferdig. Ja, det er, jeg vet ikke. Din levetid, din levetid er starten av prosjektet. Jeg rakk å være i tenårene, og nå er jeg i 30-årene, og det er fortsatt prosjekt med det landslaget der. Skal vi kjøre noen lyttespørsmål? Ja. Hva var det verste og beste med å legge opp, og hva gjør dere i dag, Kine Keita? Spurte han ikke det sist gang? Det var samme spørsmål fra sist gangen. Det beste med? Nei, det var... Ok, beste spissen dere har spilt med og mot, det har vi svart på før, men kan vi få en kjappen? Beste spissen dere har spilt mot? Du. Lekke James. Spilt med, var det ikke det du sa? Med eller mot, samme du velger. Du har spilt mot. Ja, han sa, ferdig, mot. Din tur. Så jeg ikke sier noe sånn Raoul-greier her nå, vent litt. Diego Forlan. Han sa det faktisk. Vi har sagt det før faktisk. Ja, vi har sagt det. Det er tidligere. Det er sikkert noen som ikke har hørt det. Det er noen som har hoppet på toget nå. Det er mange som er på sosiale medier som spilt kanskje ikke... Spilt med? Du kan velge. Du har valgt Forlan. Nei, spilt mot. Ja, det er ferdig. Du får ikke velge en. Spilt med? Det er ikke noe med. Det er ferdig. Ok, Bradley. Keita, Kinis lag hadde slått Steinberg. Hva føler du om det? Hæ? Om Kinis sitt? Kinn i sitt lag hadde slått Steinberg. Hva føler du om det? Aldri i livet. Så lenge jeg hadde spilt på Steinberg, aldri i livet om jeg hadde latt Kinn i vinne. Uansett hvilket lag han hadde. Om han hadde så spilt for Barcelona, hadde jeg ikke latt han vinne. Du hadde tatt Ole Sæter? Nei, jeg måtte tatt Ole Sæter, sånn at de bare kansellerer hele kampen. Vi må snakke om det, og så spille på nytt et eller annet. Keita, aldri i livet. Hvorfor går det rykter om at du alltid kom for sent til fotballtrening i Vålinga? Ryktene sa at du var glad i spill PlayStation. Han som spør... Hvorfor spør du om noe som var for 10 år siden, og som akkurat nå, jeg husker ikke om det stemmer eller ikke. Men ut fra hva jeg vet var at jeg var der. Og så er det et siste spørsmål i dag, er Keita, hva synes du Kinny var god og dårlig på, og motsatt? La han starte. Ja, vi spilte faktisk noen kamper, sammen. Ja, vi var ikke på banen. Det var, vi ville forskjellige ting alltid. Ikke vi. Vi ville alltid forskjellige ting. Spørsmålet var ikke vi. Jo. Nå det var, hva synes du jeg var god og dårlig på? Og hva jeg synes du var god og dårlig på? Ikke hva vi var sammen med. Okay, han var god med ballen i beina. Men han likte aldri å spille ballen hvis du var ledig. Det kan jeg faktisk. Keita fikk, når vi var små. Når vi spilte sammen. Jeg vokste opp med Keita. Vi spilte noen kamper sammen. Hva slags tull er det der? Keita, du skal ha ballen i beina, men likte ikke å spille en som var ledig. Ja, du likte ikke å spille til meg. Hva mener jeg? Dere var slå stikkere hele tiden til folk. Nei, jeg var ledig hele tiden. Det var den kreative kanten. Du kommer her og sier, spilte ikke. Hvordan kan jeg være kreativ og ikke spille ballen? Keita, jeg har vokst opp med deg. Du fikk ikke lov til å spille med oss når vi spiller på banen, fordi du aldri sentret. Jeg kjenner igjen den. Men det var på banestien. Der måtte jeg øve på å drible. Det er derfor. Jeg måtte jo øve på å drible. Men det Kinny sier, det stemmer jo ikke. Fordi hvis det stemte, hvorfor skulle jeg blitt omskulert så tidlig i karrieren min som en playmaker til en tier ikke kant? Hvorfor det? Og så, det er samme da. Av de beste trenerne jeg har hatt. Hva? De sa til meg, du kan ikke spille i kant. Hva synes du om han? Beste og dårligste han hadde? Kinny nummer 1, han kunne ikke skyte. Det er nummer 1. Ja, det er sant. Du kunne ikke skyte, du Nei. Kan ikke skyte. Han kan ikke slå langpassning. Ja, du ville bare en ting da. En ting, bro, du må velge. Langpassning eller skyte? Begge, liksom. Bro, det er ikke en ting, det sa ikke en ting. Det sa, hva er den andre personen dårlig på og god på? Så jeg skal si hva han er dårlig på, hva han er god på. Det han var god på, han var god når han fikk ballen i beina. Og han var god til å liksom dra folk, og han var god til å kombinere. Så han spiller vegg, veggpassning, få den igjen, veggpassning. Men det er fordi jeg skjønte etter hvert, han her kan jo ikke slå passning lenger enn 40 meter.
Han her kan ikke slå langpassning. Spilleforståelsen hans, den sånn her. Den helt ok. Fordi han kunne bare holde seg til... Det var liksom... Du kunne tegne en boks. Kinney bevegde seg aldri utenfor den. Hvis han kom for langt inn sentralt i banen, så du han stressa. Han visste ikke hva han skulle gjøre. Skjønner du? Så det vil si spilleforståelsen hans, den veldig dårlig. Spilleforståelsen hans, han kunne bare det treneren fortalte han. Ja, som greit. Bekk, det her nei, du må vent, gjøre. Nå du tenker kun fra når jeg var 17. Kanskje 15. Hallo. Hva mener du? Var det noe annerledes når du spilte for Mjøndalen? Du var over, du var 24-25. Ja, noe bra nå. Ja, nå har du sagt mye dritt. Jeg sa bra, han var god med ballen i beina. Han var god med ballen i beina, og... Man klarer ikke å slippe den. Nei, ikke sånn, men han var god med ballen i beina, og aldri, du kunne aldri liksom rushe i press på han. Hvis du sprintet i press på han, du ble dratt av. Det var sånn 100% at du ble dratt av. Vegger, han var god til. Spille vegger. Bortsett fra det, så var det å ta med ballen innover i banen, og spille til motsatt stopper. Det var han veldig god på. Han kunne ikke slå innlegg som bekk. Han kunne ikke slå passning over 40 meter. Og med de kloke ordene, så skal du ha en avslutende ord? Ja. Følg oss på Fantasy, eller bli med i ligaen vår, på Fantasy Elitserien og Premier League. Koden ligger på Instagram. Der en lenke under og YouTube. Vår. Så kan du gå på YouTube, hva som helst. Alle lenkene der. De som vinner Fantasy Premier League-ligaen vår, de får et gavekort på XXL på 1000 kroner. Kinney har blitt pappa. Jeg legger ut telefonnummeret hans på Instagram. Så vil jeg gratulere han eller vipsa han noen kroner, så gjør det. Nei, takk. Takk for nå. Ha det bra.